Hva om troen din på Jesus satt deg i fare? Men den gjorde at du måtte tåle fornærmelse og overgrep. At du ikke fikk utdannelse eller jobb. At du ble overfalt, fengslet eller truet på livet. Over 300 millioner kristne bor i land hvor det å følge Jesus betyr fare og forfølgelse. Er Jesus verdt det? Midt i forfølgelsen ser vi levende kristne som setter sin lit til Gud, midt i smerten, frykten, ensomheten. De sier, han er verdt det. Velkommen til å være sammen med oss i Åpne dører en hel kveld. Vi skal vise ifra Forfulgt 2022. Og Morten, du er generalsekretær i Åpne dører. Hva er Forfulgt? Det er vår årlige konferanse hvor noen hundre kristne i Norge samler sammen. Og vi treffer noen vitner fra den forfulgte kirke. Denne gangen i år både Nord-Korea og også fra Afrika. Og så får vi høre hvordan det er å oppleve forfølgelse, hvordan Gud av og til griper inn i det her, hva hjelp man kan få i de situasjonene der, og egentlig at det er verdt å følge Jesus, uansett hvor tøft det er. Ja, for, og tema for årets konferanse, det er Jesus verdt det? Ja, ja. Hvilken relevans har det for kristne i Norge? Vi har nok veldig godt av å komme ut av vår boble, og skjønne at det å leve med Gud og det å leve med Jesus ser veldig forskjellig ut i forskjellige deler av verden. Og høre andre sine erfaringer, særlig de som har betalt en ekstra høy pris for det her. Og hvor det er enten eller, hvor det er fare for livet hvis de velger å følge han. Og så ser vi hvordan de følger Jesus, både kostnaden det er, og også av og til velsignelsen også i det. Og så lar vi det tale inn i vår egne liv her i Norge. Ja. Nå er vi på siste dagen av konferansen. Og hva vil du si du har fått de to dagene før? Jeg har nok aldri hørt så mye om Nord-Korea som jeg har fått disse dagene her. Og det å få så mye detaljer, og på en måte føle at du kjenner lukten, du føler at du er til stede og opplever tingene sammen med han Timothy som fortalte, det har gjort veldig inntrykk. Og jeg føler jeg har en helt annen dybdeforståelse av hvordan det er å være kristen i Nord-Korea. Og det har gjort et veldig inntrykk. Altså, jeg er så glad for å se at Gud har helbredet og jobbet med Timothy, og sett hvordan Gud kan gjøre en person hel igjen etter alt det forferdelige han har opplevd. Det er så ille at man nesten ikke vil snakke om det. Du, Linda? Nå skal vi må gå inn på søndagsmøtet, og der er det du som har talen, eller preika. Så her er søndagsmøtet fra Forfulgt 2022. Så utrolig kjekt å ønske dere alle hjertelig velkommen til gudstjeneste i Klippen. Utrolig kjekt å se så mange folk. Vi har jo hatt hele helgen en konferanse, åpne dører-konferanse, og det har vært fantastisk å være her. Og derfor er det nok mange som er her i den anledning. Mitt navn er Håkon Vestersjø, og jeg er en av pastorene her i Klippen. Og det er så kjekt, og jeg må si det, det har vært så utrolig kjekt å få lov til å være vertskap, i hvert fall stilt med hus, til Åpne dører. Og jeg må si også det at det var fantastisk å bli litt kjent med Åpne dører, eller en del av Åpne dører-familien. Og kjenne på den familiefølelsen.
For oss som ikke vet hva Åpne dører er, så er det en misjonsorganisasjon som har fokus på den forfulgte kirken rundt omkring i verden. Og vi fikk veta, jeg fikk i hvert fall veta i helga, at hver syvende troende mennesker i verden er forfulgt. Og det er våre brødre og våre søstre. Så det har vært veldig bra for oss å hatt det fokuset i helga som var. I dag så er det Morten Askeland, generalsekretær i Åpne dører, som skal forkynne Guds ord. Velkommen skal du være. Og så skal vi også få se noen sterke vitnesbyrd i videoform. Men skal vi bare reise oss opp, og så legger vi denne stunden i Guds hender. Herre, vi takker deg for at vi, Herre, på denne måten kan få løfte vårt blikk opp til deg, Herre. Takk, Herre Jesus, for du er til stede. Du er her for å møte oss i dag. Så, Herre, vi legger denne stunden og det som skal skje i dine hender, Herre, tal inn i våre hjerter, Herre, i Jesu Kristi navn. Amen. Hyll deg, frelser og forsoner. For at verden som tror
Vi blir fortsatt bare stående. Johannes 3,16. For så høyt har Gud elsket verden, for så høyt har Gud elsket meg og deg, at han ga sin sønn for oss. Den konferansen som vi har vært på har hatt som heading Jesus er verdet. Jesus er verdet. Nå vet ikke jeg hvordan din hverdag ser ut. Det kan være at du har en fantastisk hverdag der alt går på skinner, og av og til i våre liv så har vi sånne hverdager. En sesong av glede, en sesong av takknemlighet, en sesong av jubel og fryd. Men det kan også være at du er i en sesong akkurat nå der det er krevende, der det er vanskelig, der det er tungt. Og som kirke, så det er det beste vi kan være å gjøre, det er å stå i sammen. Vi skal juble for de som jubler, og vi skal gråte sammen med de som gråter. Sånn som jeg pleier å gjøre det her på klippen, det er at du som er her, som enten bærer på egne byrder, vanskelige bønneemner, ting i ditt liv, eller om du bærer på andres, så ønsker vi å be for og med hverandre. Så om du er her, så kan du gjøre det til kjenne med å bare rekke opp en hånd. Og så er det Gud som ser bak hjertet. Så er det Gud som ser bak ditt bønnebegjær akkurat nå. Og så vil vi som samlet menighet, samlet kirke, be og løfte opp dine bønnebehov. Så Herre, vi kommer framfor deg. Du som er allmektig, ja, du som er over all makt og myndighet, over alt velde og herredømme, ja, over alle navn som nevnes. Herre Jesus, du ser, Herre, alle de hendene som løftes opp
til deg. Herre Jesus, du kjenner alle situasjoner, Herre, og nå bare ber meg, Herre, for om at du kommer med legedom der det trengs, Herre. Du, jeg ber, Herre, for om at du kommer med gjenopprettelse der det trengs, Herre, for. Herre, økonomiske mirakler, Herre, der det trengs, Herre. Takk, Jesus, for du har omsorg for hver og enkelt av oss, Herre. Vi takker og priser deg for det. Takk, Herre, far, for vi kan stå i sammen som menighet og løfter hverandre opp, Herre. Og takk, Jesus, for du har behag i hver enkelt av oss. I Jesu Kristi navn. Og så løfter vi også opp i dag, Herre Far, den forfulgte kirke, Herre. Jesus, du ser alle de, Herre, som i dag opplever vanskeligheter på grunn av sin tro. Herre, nå bare ber meg, fyll de med din kraft og styrke. Fyll dem med din frimodighet, Herre Far, og la dem få kjenne Gud, at det er noen som løfter også de i bønn. Herre Jesus, vi ber i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Veldig kjekt å være her, og vi har fått vært her i helga, som Håkon har sagt, å ha vår landskonferanse med tema «Jesus er verdt det». På et kurs som heter «Stå sterke i stormen», som vi åpne dører har i menigheter og forsamlinger, der vi snakker sammen om ting som er vanskelig i hverdagen med å være kristen, og hente lærdommer fra den forfulgte kirke, så var det en person som sa at når jeg skal gå til lunsj på jobb, så pleier jeg alltid å lytte litt ut forbi døra på lunsjrommet, for å høre hva de snakker om. Og hvis de snakker om sånne kristenkritiske temaer, så går jeg og spiser et annet sted. Jeg orker ikke den samtalen. En annen mann sa han hadde besøk av, eller hadde sånn snekkere på jobb i huset, tre stykker. Og så var det en av de som kommenterte et sånt bilde han hadde på veggen av Jesus. Han sa at de også hadde et sånt bilde hjemme. «Du er kristen», sier han. «Ja, jeg er kristen». Og så snakket de litt, og mens de to snakket, så kom de andre kollegaene inn. Og så sier han snekker, «Du, kan vi skifte tema? Fordi de vet ikke at jeg er kristen». Denne helgen så har jo temaet vært, eller vi har hørt sterke historier om tilgivelse, om nåde, om smerte og en tro som trosser frykten. Mennesker som velger å ta kampen for troa si. På utsiden, ja, men aller mest på innsida. Som midt i sine tap kan si, Jesus er verdt det. Og vi åpner dører. Vi tror at kirken i Vesten, og kirken i Norge, og kirken i Rogaland, er helt avhengige av å lære av den forfulgte kirke for å kunne være en sann og en virkelig kirke fremover. Vi trenger å lære av deres erfaringer for å få slitesterke erfaringer selv. Så nå er jo dette en kollektale, og når vi nå anbefaler å gi en god gave til dette arbeidet, så gir vi muligheten til å åpne dører, til å hjelpe mange kristne som sliter for sin tro, og jobber for sin tro. Og samtidig så er det en smart investering for vår egen fremtid, for våre barns fremtid, for våre barnebarns fremtid, til å ha noen som kan være med og vise vei når troslivet blir vanskelig. Og så er det sånn, det er dyrt med strøm for tiden, og det er dyrt med diesel og bensin og alle disse tingene, og vi setter inn tiltak sånn, for å redusere utgiftene. Men disse utfordringene, folkens, det er ingenting i forhold til de utfordringer storsamfunnet vil møte oss med frem igjennom, og spesielt for våre barn. Derfor så handler vi i tro, sant? Og så gjør vi smarte investeringer. Vi investerer våre talenter i det som kan gi god avkastning tilbake.
For den kampen skal ikke kjempes på utsiden først og fremst. Den skal kjempes på innsiden, sånn at vi får kraft og mot til å gå inn på lunsjrommet og ta samtalen. Og så kjenne pulsslaget fra den forfylte kirke. Jesus er verdt det. Amen. Så derfor anbefaler vi en god gave til dette arbeidet, samtidig som vi åpne dører er full av takknemlighet for at vi fikk være her denne helga. Tusen takk. Veldig bra. Da under kollekten så vil det bli vist en film. Bruk gjerne Vipsen som er på skjermen her, eller om du ønsker å gi meg kort, så kan du gjøre det i bag her med kaféen. Gud velsigne deg for det du er med og gir, og la oss virkelig gi en god gave til dette viktige arbeidet. معانا في الطريق.
ומש בתחף מלמול תכניס הסמאויה כניס הסמאויה Vi kan reise oss opp. Det er sterkt å se det de synger, den teksten de synger, og det å kunne stå for det. Vi skal sammen lovsynge nå, og jeg tror at når vi lovsynger, og når vi tilber han, og snakker sannheter inn i våre liv, og om han, så setter han oss i frihet. Så den teksten de synger er vanskelig, og den situasjonen vi står i er vanskelig, så kan vi få lov sammen nå i et kollektiv, i en familie, og få lov til å proklamere sannheter som vi har, som Gud har lagt for oss. Og dette gjelder hver enkelt av oss. Så bli med og syng. Jeg kan stå her for alltid i kjærlighet.
fokus min tid. Hver dag vil jeg rette mitt blikk mot deg. Du har vekket en sang. Du har vekket en sang. En uslokkelig tilbedelse i dypet av mitt hjerte. Til deg vil jeg gi mitt fokus, min tid. Hver dag vil jeg rette mitt blikk mot deg, mot deg.
Jesus er verd det. Han er verd all lov, all pris og all ære. Fantastisk å lovsynge sammen. Du kan få sette deg ned. Så må Morten komme fram. Jeg er så utrolig glad for, som jeg sa, å bli litt mer kjent med familien Åpne dører. Takk for det. Og når jeg blir litt mer kjent med deg, Morten, så ser jeg at det er en grunn til at det er så godt å være rundt Åpne dører, folk. For du er en sånn typisk kar som er så utrolig godt å være rundt. Takk for det. Så har det vært kjempekjekt å bli litt mer kjent med deg, og ikke minst organisasjonen. Og nå er vi så glad for å høre Guds ord. Men la oss be aller først. Amen. Herre Jesus, vi takker deg for Morten, Herre. Vi takker deg, Herre Far, for det budskapet som du har lagt på hans hjerte. Herre, nå bare ber jeg om stor frimodighet. Herre, kraft og styrke for deg, Herre, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Tusen takk. Det er en glede å få lov til å dele Guds ord med dere og å være sammen med dere her i dag. Jeg venter til at lyden blir justert sånn. Match fungerer godt. Det sies i sånne lederkulturer, så sies det at culture eats strategy for breakfast. Kulturen den styrer, den har mye mer å bety enn alle planer og alle strategier. Og det tror jeg veldig på. Og så er det så kjekt å si det, fordi at når jeg kommer her, så har jeg merket en sånn utrolig fin måte dere behandler hverandre på. Merker en raushet og et tjenersinn. Jeg merker et hjerte for hverandre. Jeg merker at det er en god kultur her. Det er godt å være her. Det er godt å bli kjent med dere. Og jeg også tenker Håkon må jeg bli mer kjent med, tenker jeg. Og den flokken her må jeg bli mer kjent med. Det innbyr. Man får lyst til å være mer sammen med dere. Og så det er så fint å merke at Jesus setter spor iblant dere. At de har gjort noe med dere. Gjort noe med væremåten, holdningene. Og det merkes både blant ledere og i kulturen her. Og det er jo til Guds ære, men det er jo godt å oppleve også for oss som er her. Vi har hatt en konferanse nå disse dagene, fredag, masse møter i går, litt mer enn jeg til og med liker. Og så har vi møte her i dag, jeg tror det var fem møter i går. Det er liksom i meste laget. Men vi hadde et besøk fra Nord-Korea, og det var noe i går som jeg anbefaler dere kanskje å høre. Fordi at det var en fra Nord-Korea, han pratet om tilgivelse. Og 9 år gammel, han vokste opp i Nord-Korea, 9 år gammel, så kommer han hjem en dag. Og så har han en ekkel følelse. Og så er huset helt tomt. Så løper han ned til togstasjonen. Og jeg ser han akkurat foreldrene, mammaen og pappaen, dra av gårde. Rømme fra landet. Og 9 år gammel, så drar han hjem til huset. Han skjønner at alt er tomt, og det er kaldt der. Og så skjønner han det. Nå må jeg klare meg selv. Nå er jeg et gatebarn i Nord-Korea. Og så må han leve sammen med de andre guttene under en bro der, ved togstasjonen der. Forlatt, sviktet av sine foreldre. Så må han igjen i fengsel flere ganger, i konsentrasjonsleir i Nord-Korea. Prøve å ta livet sitt 2 ganger. Og så får han rømt fra landet etter hvert, og så møter han sin mor igjen. Eller ikke det, på slutten av livet, når han kommer ut og hun ligger for døden, så ringer de fra sykehuset med en lapp som hun har skrevet. Kan dere spørre han om han vil tilgi meg? Og hun har timer igjen. Og så har han blitt kristen. Og så forteller han henne at han tilgir henne. Og at han skal gifte seg og prøve å oppmuntre henne og styrke henne. Så han fortalte meg det at den lille samtalen der, det gjorde det i stedet for å dø, da like etterpå, så levde hun i 14 dager til. Du vet, tenk for en mor å få høre det her.
Og han var her i går og ble spurt om hva er det å tilgi. Og du tenker at det er flere av oss har noe, og det er lett, det er nyttig å høre på han. Han har noe å meddele, og det gjorde et voldsomt inntrykk. Og han har dratt videre i dag til et annen del av verden, og skal være der. Kan bare være der ett døgn, fordi de er redde for at nordkoreansk etterretning vil prøve å ta han. Fordi at han snakker og han forteller om forholdene i Nordkorea, og det er ikke heldig for Nordkorea, for å si det sånn. Så la oss be gjerne for han. Men du kan høre forkynnelsen hvis du finner den. Det gjør inntrykk. La oss nå tenke at vi sitter en kveld hjemme hos Peter i Bibelen. Han er begynt å bli en gammel mann, og så er barnebarnet der og sier, Peter, kan du ikke fortelle noe spennende fra livet ditt? Og så tenker Peter litt, og så sier han, jo, det får jeg gjøre da. Og så forteller han historien om når han gikk på vannet en gang. Du vet, det er litt kult for å være pappa og fortelle det. Vet du, gutten min, jeg gikk på vannet en gang. Jeg kan fortelle den historien der. Den er grei. Der kommer jeg delvis greit ut av det også. Så la oss ta og finne den. Matteus kapittel 14. Jeg tror det er vers 22, kanskje. Vi begynner litt der, og så tar vi noen 3-4 historier i dag, så bare får fram noen poenger. Straks etter fikk han disiplene, altså Jesus fikk disiplene, til å gå i båten og dra i forveien over til den andre siden. Mens han selv sendte folk av sted. Da han hadde gjort det, altså Jesus gikk han opp i fjellet for seg selv å be. Da kvelden kom, var han der allerede. Båten var langt fra land, og den kjempet seg fram i bølgene, for det var motvind. Men i den fjerde nattevakt, etter det forstår, så er det klokken mellom 4 til 6 om natten. Så det her er altså storm der ute da, sant? Og masse bølger, og det var motvind. Men i den fjerde nattevakt kom han til dem gående på sjøen. Da disiplene fikk se han, der han gikk på vannet, ble de skrekkslagne. Det er et gjenferd, sa de, og skrek av angst. Ganske dramatisk, egentlig. Tenker du, jeg vet ikke om Peter var overtroisk eller ikke. Han var sikkert ikke det. Vi som kristne er jo ikke det. Da. Men allikevel, når du er kjempesliten, kjempetrøtt, og det er noe rart med hele kroppen, 4, 5, 6 om natten, jeg tipper angsten enda lettere setter seg da. Sånn at de er der og ror, og de er redde, og det er høye bølger og alt mulig greier. Og så er det bare skummelt hele greiene. Og du kjenner at angsten begynner å ta tak, og folk begynner å bli redd. Og så ser du noen komme gående, en svart skikkelse på vannet der. Og så er han bare veldig redd. Det er nesten som man tenker at det er mannen med Johan som kommer der. Og det er angsten, de er bare så redde, og de skriker i vei. Så bare det. Og så spør altså han den lille barnebarnet, Peter, hva følte du da? Nei, jeg var så redd. Jeg var sikker på at jeg kom til å dø. Jeg var sikker på at det her monsteret kom til å ta meg. Det var bare et mareritt. Men så går det et øyeblikk videre. Så står det at i det samme talte Jesus til dem og sa, vær ved godt mot, det er jeg, ikke vær redd. Peter, hva følte du da? Da var det godt. Da var jeg trygg. Da slappet jeg av. Da kjente jeg at det er godt å leve med Gud. Det er godt å kjenne Jesus. Det er godt å høre til. Og så sier Jesus til han. Men i det samme talte Jesus, vær ved godt mot, det er jeg, vær ikke redde. Og så kjenner Peter at troen kommer. Jeg tenker, her er jo Jesus som helbredet noen syke. Her er jo han som har stoppet en storm tidligere. Så kjenner han, nå er jeg litt ovenpå her. Og så sier han, du, Jesus, hvis det er deg, be meg komme ut til deg. Kom, sier Jesus. Og så begynner han å gå på vannet bortover. Og da er ikke han bare at han er trygg, men jeg tenker, det må være liksom, hans livsopplevelse.
går på vannet der, og disiplene sitter i båten der, og han og bølgene er der, og liksom, yes, det må være et av høydepunktene i livet hans. Men så snur det så fort igjen, fordi at han ser litt rundt seg, og så tar angsten igjen taket. Og så går han under igjen. Og så kommer han, tenker han, nå dør jeg. Herre, hjelp meg. Og så løfter han opp hånden. Og så redder Jesus han. Og så sier Jesus, hvorfor trodde du så? Hvorfor tvilte dere? Og så dro Jesus inn med de der. Og så står det at de tilbar Jesus, og de beundret Jesus, de var takknemlige til Jesus. Men det jeg elsker denne historien, i løpet av en time der kanskje, så har det vært vel av ulike følelser. Hvis du spør han, du vet, akkurat som sånne sportsjournalister, hva føler du nå? Spør du han 5 forskjellige ganger i løpet av den timen der, så får du vidt forskjellige svar. Noen ganger, livet er forferdelig, jeg holder på å dø. Andre ganger, det er bare fantastisk. Og det her kompleksiteten i det, er litt av det vi skal snakke om i dag. Men husk det at det her som var litt sånn opp og ned med følelser, det var egentlig totalt sett, og i ettertid, kanskje den beste opplevelsen Peter noen gang hadde. Når han fikk litt avstand til det. Når han tenkte på det senere, vet du hva? Det var en mirakelhistorie. Altså tenk at du er en nyfrelst i første menigheten i Jerusalem. Peter og Jakob og de andre har sett mange tusen blitt kristne der. Og i starten snakker de mest, altså det kommer jo tungetale på det, og det kommer ild på det, og det skjer masse mirakler, og 3000 blir kristne i starten der. Og så forteller egentlig Bibelen at etter hvert så ble det 2 ulike grupper i menigheten der. Det ble de som snakket arameisk, de som på en måte var fra området der, og så var det jødene, det var andre jøder som hadde kommet tilreisende til byen, og så var det gresktalende. Og la oss tenke at du er en av de som blir med i menigheten etter hvert. Du snakker ikke arameisk, du skjønner ikke Jesus helt, altså, du skjønner ikke Peter og de helt, deres språk. Du er litt mer på utsiden, liksom. Og du er ikke nærmest venn til Peter og Johannes og disiplene. Du er litt utenfor. Men du er blitt med i menigheten, og der borte sitter Peter, og han har jo helbredet en mann som var syk i 40 år. Og du tenker, wow! Og så går historien om at en annen gang Peter gikk her ute, så var det til og med skyggen hans, så ble folk helbredet. Så fikk de litt trøbbel med myndighetene der, og de ba til Gud. Og så når de ba til Gud, så skjedde det at jorden rystet under dem. Og liksom, du var med i den menigheten der, men du var ikke helt, du var ikke tett på liksom. Men du hadde noen venner som kjente dem. Og så er det egentlig noen fantastiske år der. Men så blir det litt trøbbel. Det blir litt mer folk oppdager det at de kristne er ikke en del av jødedommen. De er ikke en del av det som er akseptert der. De er litt annerledes. Og det blir høyere press på de kristne. Og så har du en av de gresktalende, en av de som snakker ditt eget språk, Stefanus og Philip og noen av de. En av de, han er litt direkte og sier det, at Stefanus, han begynner å, er litt direkte og sier at de fariserende deres her i området, de er ikke noe særlig. Han kaller de ormeyngler, og kaller de liksom, snakker ganske negativt om de, og noe av den historien de har med seg. Og det gjør at etter hvert så vender folk seg mot Stefanus, og de dreper han. Og det står at folk måtte rømme fra byen der da. Og det kirke, eller ekspert, kommentatorene sier det, det var særlig vi gresktalende jødene, vi som var litt utenfor, vi måtte rømme langt, fordi Stefanus var en av oss, og han hadde snakket så dumt om den gamle historien der. Sånn at de som var arameisktalende, de kunne rømme litt vekk, og komme tilbake igjen senere, og fortsette i menigheten der. Derfor står det til og med også at de 12 apostlene, de ble igjen under forfølgelsen. De kunne være der. Men det var særlig de som kom fra andre kulturer. Fordi Stefanus hadde vært så tøff og direkte, så måtte de rømme. Så her er jeg en av de som var med i menigheten her. Jeg var ikke nærmest kompis til Peter og de. Og kjedelig at en av mine folk, Stefanus, han var veldig direkte. Veldig tydelig. Og så begynte forfølgelsen. Og så må vi rømme.
Og vi kom fra, det står at vi kom, noen fra, kom fra Kypros, noen kom fra andre steder. Og da leser vi i Apostelgjerningene 11-19. Det er bare 2-3 vers der også som jeg liker så godt i samme konteksten. Jeg finner ikke fram i Bibelen, og det er ikke imponerende av en som er generalsekretær i Åpne dører. Apostelgjerningene 11-19. De som var blitt spredt på grunn av den forfølgelsen som begynte med Stefanus, reiste omkring helt til Fønikia, Kypros og Antiokia. Antiokia her, det er i Syria. Det var den tre største byen i Romerriket med 500 000 innbyggere. Men de forkynte ikke ordet for andre enn jøder, for det var ikke vanlig. Men noen av dem, folk fra Kypros, altså, eller min gjeng, for å si det sånn, og kyrenene, kom til Antiokia, og der forkynte de evangeliet om Jesus, også for de gresktalende, også for vanlige folk i området der. Og Herrens ånd var med dem. Sikkert mange kom til tro og vendte om til Herren. Ryktet kom også ned til Jerusalem. De sendte Barnabas opp dit for å styrke dem og oppmuntre dem. Men det som jeg synes er så flott her, er at denne menigheten, som for meg er favorittmenigheten i Bibelen, det er Antiokia-menigheten. Det var menigheten med folk med ulike hudfarger, får vi med oss når vi leser litt nøye der. Folk fra ulike kulturer der. Folk som de hørte profetisk ord og fikk Guds ledelse og startet menigheter i så mange deler av verden. Og det som er sånn utrolig spennstig og spennende menighet, den ble startet av folk vi ikke vet navnet på engang. Vi vet ingenting om dem, utenom at de var folk som var litt utenfor i Jerusalem. Som ikke snakket morsmålet der, og ikke var helt med der. Og så må de flykte. Og så midt under denne prosessen, når de har kanskje den tøffeste tiden i livet deres, når de må dra igjen, vekk fra området sitt, vekk fra den flotte menigheten sin, vekk fra huset de bodde i, vekk fra jobben de hadde, må ta med seg kone og barn, og dra av gårde og flykte, og de skjønner det, de kan sikkert aldri komme tilbake der. Midt i den situasjonen der, mens de er på flukt, mens de er i trengsel, mens de ikke helt vet hvordan livet blir videre, og sliter med uro og angsten. Midt i det, så allikevel så tar de, da skjønner folk at de er kristne. Og de var ikke de skarpeste heller, fordi at de forkynte ikke, på den tiden der var det egentlig bare akseptert å forkynne til jødene. Men Peter hadde rett før fått en åpenbaring, men den hadde ikke de fått med seg. Og de forkynte egentlig for alle at du kan bli kjent med Jesus. Og så fikk du en menighet der som ble så full av liv. Og så ble det liksom en fantastisk historie. Men disse menneskene der, kanskje den tøffeste perioden i livet deres, kanskje den mest krevende og den vanskeligste, ble også den, når de ser seg tilbake, når de får litt oversikt, så ble det kanskje den perioden de fikk se at Gud gjorde noe gjennom dem. Gud brukte dem mens de var urolig, mens de var slitne, mens ting ikke hang ihop. Så virker Guds nåde gjennom dem. Og det virker som Gud nesten foretrekker at vi ikke har alt under kontroll. At vi nesten er best da. Når Jesus sendte ut disiplene sine, så sa han, dere får ikke lov til å gå ut med, ta med dere matpakke, eller ta med dere penger, eller ta med dere ekstra klær. Han ville at når de kom ut, så skulle de etter ett døgn tenke, hvor skal vi bo? Hvor skal vi være? Vi har ingen penger. Han visste nesten at litt press og litt stress, det gjør noe med det. Jeg vil ta et par historier fra den forfulgte kirken, som får fram noen ting rundt det her. En som heter Kirti. Jeg kommer ikke bilde av henne hvis vi har det. Det er et pent bilde som er et veldig fint bilde. Nei, det er hun andre. Det, ja, kanskje et annet bilde, eller så bare dropper vi det bildet inntil videre. Så får vi se her. Kirti holder til i India. Og vi tar litt av henne. Så mange andre kristne med hindu-bakgrunn. Jeg må bare si, i India er det nå blitt over 60 millioner kristne. Og det vokser veldig mye der. En venn av meg som jeg har kjent i 30 år, hadde da en menighet, nå har han 4000 menigheter. En annen venn som bor i Sverige, halvt indisk, halvt svensk, han er leder etter arbeid på 12 millioner mennesker.
Så det har vært en utrolig vokst der de siste årene der. Og Guds rike går veldig frem der. Men Kirti, som mange andre med hindubakgrunn, kom Kirti til tro etter at Gud hadde helbredet henne. På den tiden var det flere fra Kirtis storfamilie som fulgte Jesus. Like etter omvendelsen ble Kirti og de andre troende innkalt et landsbymøte. De dannet en ring rundt oss og kom med advarsler og trusler for å få oss til å fornekte Jesus. Noen av de kristne klarte ikke å stå imot presset, men Kirti og flere med henne sto fast. De ble fortalt at de måtte møte opp samme sted neste dag. Da truet de med å kaste oss ut av landsbyen, dersom vi ikke frasa oss troen på Jesus, men vi nektet. Igjen ble vi sendt hjem. Også denne gangen med beskjed om å møte opp samme sted neste dag. Da vi ankom, så de at de hadde tatt med seg kjepper for å slå oss. Vi ble lammet av frykt, og til slutt klarte vi ikke å stå imot. Vi gav offentlig avkall på vår tro, men i hemmelighet fortsatte vi å følge Jesus. Hver søndag samlet en gruppe troende seg i hjemmet til Kirti. Etter 2 måneder ble vi avslørt, og de kalte oss inn til et nytt møte. De konfronterte oss med at vi hadde sluttet å følge Jesus, at de måtte slutte å følge Jesus, og litt på hvorfor vi likevel var samlet i Guds navn. Så kom en hel mobb til huset vårt. De brente Bibelen og sangboken og truet med å drepe meg. Senere kom de tilbake og stjelte alt vi hadde av matvarer. De tok kyllingene og geitene våre. Alt ble tatt av samfunnshuset, og der laget de et festmåltid for hele familien. Hele landsbyen. Til og med av geitene som var kjæledyrene våre. Etterpå sa de triumferende, dette er straffen for deres tro. Gi avkall på Jesus Kristus for resten av livet, påstod de. Etter dette mildnet forfølgelsen. For da trodde landsbyen at familien hadde gitt opp tro på Jesus. Men Kirti fortsatte å følge Jesus trofast i skjul. Etter hvert begynte de troende å komme tilbake til hjemmet hennes. Gud helbredet flere av de syke som ble bedt for. Mens vi var samlet, kom en hel mobb til huset vårt. De brøt seg inn og slo oss, men de dro oss ut av hjemmet. Mens de dro ut av hjemmet, og skrek de til meg, på grunn av deg, jeg har aldri blitt kristne her. De sluttet å tilbe gudene. De har sluttet å tilbe gudene til forfedrene. Det stemte jo ikke, men det var liksom anklagen. Som en følge av mishandlingen ble ryggraden min knust. Og jeg er fremdeles ikke i stand til å arbeide. De fortsatte med å true meg. Gud ga meg styrke til å bære smerten. Det eneste jeg kunne gjøre var å be. Og skrek de, og be Herre, om det er din vilje, redd oss. Og Gud grep virkelig inn. Etter en stund ble forfølgerne trette og forlot oss. Så vi i Åpne Dører hjelpt henne. Og de måtte rømme en stund fra landsbyen, hun og mannen. Og så kommer de tilbake til landsbyen, og da sier hun at mannen, at de ble truet på nytt, og mannen, etter dette ble mannen min veldig engstelig. I sin fortvilelse foreslo han at vi skulle gi avkall på troen. Men jeg nektet. Vi flyttet tilbake til landsbyen, og mannen min forsikret landsbybeboerne om at vi ikke lenger var kristne. Men folk i landsbyen tvilte på ektemannens ord. De unngikk oss, og forbød oss å hente vann fra brønnen. Jeg måtte gå etter vann i skjul rundt midnatt, sier hun. Presset økte, vi benektet arbeid. Jeg fikk heller ingen støtte, men jeg gav aldri opp troen min. Vi manglet mat, men Gud sørget for oss. På den tiden begynte de troende i all hemmelighet igjen og samlet seg i Kirtis hjem. Og på nytt ble de avslørt. De ba skrive under på at vi aldri ville gå i kirken eller praktisere vår tro, men vi avslo. Da bestemte de seg for landsbyen på å ta en endelig løsning på det her. En natt omringet flere menn i familiens hus. De brøt seg inn, tok med seg ektemannen. Deretter låste de Kirti inne. De ville ha hevn fordi jeg var så sterk i min tro. Hun skrek i fortvilelse. Det tok flere timer før hun endelig ble reddet av noen troende. Etter 6 dager kom fangevokterne tilbake med mannen hennes. Han var ugjenkjennelig etter all torturen. Kirti hørte at han ba for livet sitt. Og ba om miskunn siden han hadde 4 små barn å sørge for. Jeg sto på avstand. Det eneste jeg kunne gjøre var å be, Herre, må din vilje skje. Så ble han slept bort. Jeg kunne ikke lenger se ham. Men jeg hørte hvordan de tok livet av ham. Han ble drept for sin tro. På den måten fikk de hevn. For at jeg stod fast i troen min. Hun ble bedt om å hente like av mannen. Og fikk hjelp fra noen andre. Så måtte hun gravlegge ham i hagen. Og det var sånn vi
var som vi bekjent med hun Kirsti. Vi hørte historien om henne, og vi bekjent med henne, og vi kjente at hun må vi jo, hun, det er jo forferdelig der, og hun må vi hjelpe. Og hun bodde sammen med svigermoren, og vi bekjent med henne i denne situasjonen her, og barna var sendt på barnehjem, for hun kunne ikke ta seg av barna sine. Ikke svigermoren, ikke de heller. Og så der er situasjonen hennes, når vi møter henne. Og så sier hun allikevel, sender hun melding til oss, be for landsbyen vår. Be for barna mine, be for meg, men be også om at Gud, be for min mann som mordere, sier hun til oss. Må Gud forandre deres hjerter, og må de også ta imot Jesus. Til slutt, be om frelse for alle i landsbyen min. Ganske sterkt da, når du blir invalid selv, og mannen din er drept, og du må sende barna fra deg. Og vi møter henne da, og så sier hun, vær så snill og be for de som drepte mannen min. Og så tenker vi, så følger vi med, og vi setter i gang bønneaksjoner og ber for henne. Og så får vi melding senere at hun har dratt tilbake til landsbyen sin. Og at hun nå har fått barna sine tilbake igjen. Og så under korona så var det veldig tøft. De tok altså, dyrene mine, de spiste avlingene mine. Jeg ble helt fortvilet. Jeg ba om at Gud måtte forandre hjertene deres, slik at de ble frelst igjen. Hele tiden opptatt av de. Og hun var en av de mange som ble nektet hjelp under pandemien. Noen ganger ble jeg motløs. Det er hardt når både hennes svigerforeldre, å ta vare på svigerforeldre og barna. Men så er det altså, fikk vi en ny melding, at nå har jeg takket Gud. For noen dager siden kom svigerfar til tro på Jesus, forteller hun. Og han har vært mot henne. Så igjen, så får vi beskjed om at 10 nye familier i landsbyen har kommet til Jesus. Jeg har brukt mye tid i bønn under nedstengningen. Mange har kommet hjem til meg, for jeg skal be for syke, og Gud helbreder dem. Flere har blitt frelst. Jeg blir fremdeles forfulgt, men jeg frykter ikke. For Gud er med meg. Og jeg tenker, det her igjen er noe av det samme vi har pratet om tidligere, at når hun ser seg tilbake, når hun er på slutten av sitt liv, så den vondeste perioden i livet hennes, det tøffeste, det er som bare helt traumatisk, er samtidig også en periode hvor Gud virket igjennom henne, hvor Gud brukte henne, og hvor hun fikk stå som et vittne for Jesus. Og så har da 10 familier i landsbyen kommet ned nå. Det sprer seg sikkert enda mer. Sant? Og hadde du spurt henne for 2 år siden, så hadde hun ikke, livet er veldig tøft. Og nå ser hun, midt i alt det vonde, midt i alt det som så mørkt ut, så oppdager jeg etterpå at Gud har jobbet i det her. Og nå er 10 familier blitt kristne. Men det er en del tap i det her allikevel. Det vil jeg si. Det er en del tap. Hun står her nå, og det er en del tap i livet. Vi er i en kamp. Vi er i en tøff situasjon, og det er noen tapere. Jeg tar en kort historie til, så skal jeg... Og det er en fra Kina, som det var hun vi hadde bilder av. Hun var lege under... Hun var lege når kommunistene tok over i Kina. Og hun var en flott kristen dame, alle visste hvem hun var. Og hun ble da tatt av de, og fikk en bittelite sånn her skur som hun måtte bo i. Og måtte slutte å være lege, og måtte i stedet for koste sånn. Det var det hun gjorde. Og så sa de veldig mye sykt om henne. De sa at hun prøvde å føre folk på gale veier. Ja, men finne tekstene, det er det beste. Ivrige kommunistungdommer kom og banket henne opp, og satte skilt i hagen hennes. Ingen må snakke med henne, for hun distribuerer bibler. Hun ble avskydd. Ingen ville snakke med henne. Og så det var vanskeligere enn det å bli banket opp, eller det å bli fengslet, det var det at ingen ville ha noe med henne å gjøre. Og årene gikk, og årene gikk, og de satte skilt utenfor huset hennes, hun her distribuerer bibler, hun er kristen, ikke ha med henne å gjøre. Så gikk årene. Årene gikk, og årene gikk. Og så ble det så ille etter hvert å være så ensom at hun tenkte, jeg orker ikke det her lenger. Så en dag tenkte hun, jeg tar livet mitt. Så fant hun en kjøkkenkniv, og så begynte hun å skjære. Men så klarte hun ikke det heller. Og så bare var hun bare fortvilet og ensom. Så gikk årene 8 år til, forteller hun. Så ble det litt oppmykninger i kommunistlandet, Kina.
Og så plutselig så begynte du å oppleve noe. Det var at om kvelden, når det var mørkt, så begynte folk å banke på døren hennes. Og så de som stod utenfor døren. Det var folk hun kjente fra avisene og fra media. Det var kjente ledere i landet. De var utenfor. Og så visket de til henne. Du, kan jeg få en bibel? Kan jeg få en bibel? Og så, hvorfor det? Hva er det som skjer for noe? Jo, vi vet at du hadde bibler. Og for lenge siden så var det store skilt på huset ditt. At folk skulle holde seg vekk fra deg. At du skulle være for deg selv. Ingen skulle ha med deg å gjøre. Fordi at du hadde med bibler å gjøre. Og nå kom det igjen og igjen om kveldene. Kjente folk og banket på og ville ha bibler. Og så fikk jeg selvsagt lov til det. Og når åpne døra begynte å jobbe i Kina, det var hun den første som vi jobbet med i Kina. Og det var hun som ble på en måte bibelsentral i Beijing, altså i hovedstaden i Kina. Men hadde du spurt henne 2 år tidligere, hvordan er livet ditt? Helt forferdelig. Helt forferdelig, sant? Det er ikke verdt å holde ut nesten. Men nå litt senere, står der, og tenker, wow, Gud har vært der gjennom hele tiden. Gud har hatt en hånd over det her. Gud har brukt meg gjennom disse tingene her. Og det er litt av dette her jeg vil bare gi til dere om. Og ting er ikke alltid sånn som det føles der og da. Det er ikke... Gud jobber veldig så mye gjennom trengslene våre som han gjør i de tidene vi føler ting godt og føler ting rett. Og av og til er det først mye senere vi ser hvorfor vi måtte lide, hvorfor vi måtte betale den prisen vi betalte. Og så er det noe med å ikke gå ned for telling når presset er der, når dagene er tøffe. Jeg har en slags mentor, det betyr mye for meg, og han hadde en sønn som gjorde kjempeopprør. Og jeg har tenkt på, hvorfor gikk ikke han ned for telling? I mange år, de visste ikke hvor han var, de visste ikke om han levde eller ikke levde. Men faren dro rundt i hele verden og forkynte. Jeg tenkte, det må være veldig tøft. Men han har fått et løfte fra Gud at han skal, sønnen skal en gang tjene Gud sammen med deg. Og så nå var jeg sammen med han nå i sommer, og da hadde han vært, kom han fra en evangeliseringsreise i Asia, hvor 5000 hadde blitt kristne. Han hadde kommet tilbake til Gud og levd for Gud. Men jeg tenker, så bra at ikke han mentoren min var ned for telling i de 10 årene. At ikke han var uvirksom og trakk seg tilbake. At ikke han lot alle de tunge tingene ødelegge brann for Jesus. Og det å velge å stå i tro og bli brukt av Gud. Og det er egentlig bare det jeg vil oppmuntre deg til. Ikke tro at han som du opplever det akkurat i dag er nødvendigvis som det blir. Kanskje du ser helt annerledes på det om en stund. Kanskje ditt bilde, kanskje du ser senere at Gud var vist midt i det som skjedde. Gud virket midt gjennom det som skjedde. Og Gud bruker oss altså vel så mye i trengsler. Vel så mye i tøffe perioder som han gjør det i. Jeg hadde noen som kom til meg og sa at de ba for meg. Det var jeg veldig takknemlig for. Og de minnte meg på det da, at når jeg var ung, så stammet jeg veldig, veldig mye. Og jeg ble fortalt av en logoped at, Morten, du vil aldri, du kan, jeg var 10 år gammel, så sa han til meg, du vil aldri noen gang kunne bli en forkynner. Du vil aldri kunne holde taler. Og da gikk jeg hjem til mine foreldre, så sa jeg til dem, vet du, mamma og pappa, jeg vil ikke treffe han, jeg vil ikke høre på han. For det er et eller annet inni meg som sier at du kommer til å dele Guds ord. Du kommer til å være en forkynner. Og han mann sier noe annet. Men det betyr ikke for meg det at jeg sluttet å stamme. Jeg har stammet i så mange år. Og av og til, jeg har noen folk her som jeg har viet, og jeg har giftet noen folk her og lignende også. Og i mange år når jeg viet folk, det jeg kvidde meg til, det var hvor mye kommer jeg til å stamme når jeg viet folk. Og så av og til, men det har sine kamper. Men Gud jobber på den måten. Vi har en del tap her i livet. Nå stammer jeg ikke så veldig mye i dag. Og jeg stammer ikke så mye heldigvis. Gud har velsignet meg. Gud er god. Men ting er ikke gratis. Det er kamper. Det er å gå for Guds vei og Guds vilje og Guds retning.
De dagene du føler det godt, de dagene du går på vann og tenker, det her fantastisk. Og de dagene du bare roper, Herre, redd meg, Herre, frels meg. Og så når du ser det tilbake etterpå, og tenker du, jeg er glad jeg ikke går opp. Jeg er glad jeg ikke sluttet, jeg ble bare besint på Gud, men glad for at jeg er pushet på. Jeg står på. Og det er det mange av våre venner, det er det Kirti gjør. Hun gir seg ikke. Så oppdager hun plutselig, nå betyr familien frelst. Supert. Da, det var det jeg hadde å dele med dere i dag. Så gir jeg over. Men det har vært fantastisk å være sammen med dere. Fantastisk å treffe dere. Ja, vi har film, Han er 3 minutter. Da går jeg 2 minutter over tiden min, men det er en film på 3 minutter. En fantastisk god fra Nordkorea viser noe av det samme. Snurrfilm. Hjongjennim, 보시오. 우리는 주님의 은혜와 여러분의 은혜로 평안하게 잘 지내고 있습니다. 이 글을 쓰는 이 순간 내내 마음이 무겁습니다. 우리가 결코 보답할 수 없는 선물을 여러분들에게서 받았기 때문입니다. 우리가 갖고 있던 성경책은 발각되는 순간 처리되었습니다. 그리고 우리는 그리스도인이었기 때문에 머나먼 곳으로 추방되었습니다. 이제 결코 도망갈 수 없게 되었습니다. 여기서 일하는 것은 힘이 듭니다. 배급도 충분하지 않습니다. 우리는 항상 배고프고 또 아픕니다. 여기서는 살아남기 위해서 스스로 먹을 것을 찾아 나서야 합니다. 그러나 매일 아침 눈을 뜰 때 주 하나님의 임재를 느낍니다. 여전히 주의 종으로 섬길 수 있도록 강건하게 하시는 우리 아버지 하나님께 감사드립니다. 사람이 떡으로만 살 것이 아니오 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 살 것이라. 어려운 기회로 최근에 국경을 넘어 다른 그리스도인들을 만날 기회가 있었습니다. 그들은 저에게 음식과 약도 주고 또 주님의 은혜로 성경책도 주었습니다. 그곳에 있었을 때 더 머물 수 있는 기회가 있었습니다. 제가 자유로워질 수 있는 순간이었습니다. 그러나 저는 저의 가족과 교회를 저버릴 수 없었습니다. 아무리 작은 교회라도 말입니다. 여러분의 입장에서 보았을 때 우리가 고통당하는 것이 저주처럼 보일지도 모릅니다. 그러나 우리는 이것을 축복으로 압니다. 아버지께로 가는 지름길이기 때문입니다. 그러나 공교롭게도 부탁이 하나 더 있습니다. 우리를 위하여 기도하는 분들에게 우리가 얼마나 감사한 마음을 가지고 있는지 전달해 주시기를 부탁드립니다. 우리는 여기서 건강하게 잘 견디겠습니다. 그리고 북한 땅에 계속해서 주님의 복음을 전하겠습니다. 여러분의 자매 올림. Skikkelig sterk film, og fantastisk å høre deg, Morten. Vi kjenner oss berørt, mange av oss, og overskriften har vært hele helga, Jesus er verdig. Vi skal gå inn i en lovsangseksjon her nå, men som vi pleier i klippen. Vi kan gå gjennom mye vanskelige ting i livet. Da er det utrolig viktig å ha hverandre.
ha en bror eller en søster som kan stå ved siden av deg. Du skal ikke være kristen alene. Du har flere rundt deg som ønsker å være med og be for deg, velsigne deg, gå i sammen med deg. Så det som vi pleier å gjøre i Klippen, det at vi åpner opp for venstre for meg, der det er åpent for forbønn, om du ønsker det. Det trenger ikke være noe spesielt du søker forbønn for. Det kan være bare en velsignelse for uker som kommer, eller om det er andre ting. Så åpner vi opp for det nå. Det vil Morten og flere være med og be for deg. Så vi reiser oss opp, er med i lovsang, og så går de som skal være med i forbønnstjenesten til min venstre side, og så er du velkommen fram, eller du er velkommen til å være med i lovsang der som du er.
Is enough for me. På grunn av Kristus så kan vi få leve for han. Fantastisk å være til stede. Utrolig kjekt å høre Guds ord. Fantastisk herlig å lovsynge sammen. Vi går til avslutning på møtet. Jeg vil bare si det at hvis du tilhører Klippen, eller du ønsker å tilhøre Klippen, så vil jeg anbefale deg på det sterkeste å koble deg til en livsgruppe, vi kaller det for life-gruppa, som er en mindre gruppe som samles i hjemmene annen hver uke, der dere ber, der vi ber for og med hverandre, der vi inspirerer hverandre, og der vi lever livet i sammen. Det er så viktig å ikke stå alene. Vi trenger hverandre, og i sammen så er vi sterke. Nå er det mange av dere som skal hjem til rundt omkring i landet, og til oss alle, ta imot og ta med Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Amen. Nå skal vi gå over til kafé, og dagens kafé, den har fokus på Paraguay, der vi er med å bygge en stor kirke i en indianerleir. Kaféen er gratis, men om du ønsker å velsigne arbeidet og så inn i det arbeidet, så vil du kunne bruke VIPS-nummeret eller kort der bak. Gud velsigne deg, og takk så mye for i dag. For et par uker siden så skjedde det noe helt spesielt. Grunnleggeren av Open Doors, Åpne dører, broder Andreas, reiste hjem til Jesus. 94 år gammel, og han var reiseklar. Han har betydd veldig mye for veldig mange. Og vi ønsker å minnes og hedre hans liv og tjeneste. Thank you.
you've actually blown your cover now, have you? You can't smuggle anymore. That's what you think. Oh! I jumped to a conclusion. Yeah. Well, now, the first trip across, you just pulled up to the border. Is that when you prayed and said, God, let the seeing not see at that time? Or was that That's what time? We call my smuggler's prayer when I say, Lord Jesus, when you were on earth, you've made so many blind eyes to see. Now, it's the same job for you to make seeing eyes blind, but you've got to do it now. And if he doesn't, then I've had it. I cannot outsmart the custom guards. Just think, when I pull my car in there and I get out to show my papers, I've had situations where they took 4 hours to search. Two fellows in the front of my vehicle, two in the rear, two underneath, and two standing there to watch the expression on my face to see if I was getting nervous. What can you do? And all the time they couldn't find the Bible? No, I've never lost one Bible in 20 years that I've done. Praise God! Oh, that's so. Spoke to me again through his word. Awake, strengthen what remains, which is at the point of death. Then I understood I have to go to the Christians. I had no idea how to get there. Well, in that one city, okay. But after that, I had no money, no contacts, no language. But something was a burning in my heart. And I said, Lord, yes, but how? I think we in the West, now this is a personal confession, I think we are cowards. We ought to become people of guts and courage and strong convictions and don't count our lives dear unto ourselves. It in obedience to God's commission. It was so big and bold, that endeavor. We did it in one night. Time magazine here says it was the boldest expedition that they have ever witnessed in missions, and I'm glad we were part of it. We did it, but we did it in Jesus' name. That I have come of age, more and more people ask, Andrew, what do you want written on your tombstone? I have options. One of them, it sounds very pious, he's not here, he's risen. Or another option is, he did what he couldn't. Or, like Oswald Chambers' gravestone, I visited that graveyard in Zaytun in Egypt. Oswald Chambers, a disciple of Jesus Christ.
that gives glory to God, a disciple of Jesus Christ. Det er utrolig å se hva broder Andreas har vært med på. En mann som velger å gå med Gud. Ja. En legende. Ja, han er en legende. Ja. Og en helt for mange. Absolutt, absolutt. Jeg har møtt han noen ganger, og han var jo så, hadde en sånn gutteaktig en flott engasjement. Han var full av tro og mulighetstenkning. Jeg vet til og med de siste årene, når han ble svakere og svakere og eldre, så sa han, jeg må dra til Pakistan. Der har han jobbet mye for å nå muslimer og andre. Og han dro på en tur til Pakistan, og han hadde vel så lite energi, at på 10-11 dager så klarte han å holde 3 taler. En tale, så hvilte han et par dager. En ny tale, så hvilte han et par dager. Og så 3. tale, så hvilte han et par dager. Men altså, en sånn drive for å nå ut. Og kjærlighet. For å fullføre oppdraget. For å nå mennesker og nå muslimer med budskap om Jesus. Det at han det levde inni han hele tiden. Så det var ingen mann som hvilte på laurbær. Men han var drevet av hjertet for Jesus og hjertet for mennesker. Og det var fantastisk å se og merke hvordan det gjennomsyret hele mannen. Helt til det siste. Helt til det siste. Ja. Jeg er så takknemlig for at jeg har møtt han og kjent han litt. Ja. Ole Lilleheim, som er en av våre kollegaer og en av forkynnerne i Åpne dører, han har jobbet tett med broder Andreas. Så vi skal se 2 program nå der Ole forteller fra når han var med og smuglet Bibler og var i samarbeid med broder Andreas. Mister åpne dører. I dag så skal du få vite hvem som befinner seg bak denne titlen. Velkommen til å følge oss i 25 minutter. I studio i dag så har jeg nettopp Mister åpne dører, Ole Lilleheim. Velkommen. Takk skal du ha. Du har vært i åpne dører siden vi startet i Norge. Ja, jeg fikk lov å være med å starte opp åpne dører i Norge i 1983, sammen med den gruppa som har allerede hadde drevet å smugle Bibelen i mange år. Men først så må vi vite, hvordan kom du i kontakt med dette arbeidet og med bibelsmugling og den tematikken? Ja, da er det vel slik at så mange på min alder, vi leste boken om broder Andreas med Guds ord gjennom jernteppet. Og da var det jo fantastisk når du hadde lest boka å få en mulighet til å treffe han. I 1974 så talte han sammen med Lorne Cunningham og David Wang. Lorne Cunningham, som var leder for Youth with Mission, David Wang, som var leder av Asian Outreach, og broder Andreas, som var leder av Open Doors. Da. Han kom til Norge, og disse 3 misjonslederne, de kom til Norge med ett mål for ei, og det var å utfordre norsk ungdom til å bety en forskjell for verdensevangeliseringen. Og den fiskekroken, den beit du på. Ja, vet du, når broder Andreas taler, så det som var hans ting på den tiden, og har alltid vært det utfordret. Han har fått lov å se at Gud kunne bruke han, og han tenkte også som så at hvis Gud kan bruke meg, så kan han bruke mange. Og jeg var 17 år gammel. Noen så på meg som en fleip.
Noen tok meg ikke på alvor. Men når broder Andreas stilte seg opp på siste møte, så sa han det at de av dere i dag som vil gi livet dere sitt tjeneste for Gud, ikke for første gang, men å si at jeg ønsker å bruke livet mitt i din tjeneste, Gud, dere skal reise dere, så skal jeg be for dere, sa han. Og det som da skjer er at nesten 80% av salen med 800 ungdommer reiser seg, og broder Andreas, han blir litt overrasket. Han tar et steg tilbake, så sa han, oi, jeg advarer dere, sa han. Hvis ikke dere mener dette, så sett dere ned, fordi Gud kommer til å ta over i livet deres. Jeg så ingen som satt seg. Og når vi da ble stående, så ber han den bønnen om at Gud, du må ta over i disse livet. Må du lede, du ser ungdommene som står her, de ønsker å bruke livet sitt i tjeneste. Ble det et vendepunkt for deg? Jo, men ikke et sånt vendepunkt sånn at jeg kan si at det skjedde noe i meg. Og jeg gikk heller aldri etter det og så tenkte på, hvilken vei skal jeg gå? Skal jeg gå dit? Skal jeg gå dit? Eller dit? Hvor vil Gud ha meg? Jeg var litt sånn enkel. Jeg sa som så at Gud, du sier at jeg har lyst til å bli bilmekaniker. Det var det som levde i meg. Og jeg sa det til Gud, hvis ikke det er de villige Gud, da må du stoppe meg. Og så gikk jeg den veien. Og for å gjøre en lang historie kort, jeg utdannet meg til bilmekaniker, jeg tok teknisk utdannelse og ble biltekniker. Og 10 år etter det møtet på Drottningborg her i Norge, så satt jeg på hovedkontoret i Nederland sammen med broder Andreas, og så sa jeg til han, kan du huske for 10 år siden du var i Norge? Ja. Jeg kan huske det møtet der det var 800 ungdommer, og du utfordret oss. Ja, jeg var en av deg, sa jeg, og du har rett. Gud tar over. Og da hadde jeg fått lov å begynne i en tjeneste som bilmekaniker i Open Doors, sammen med 5 andre. Og vi bygde disse smuglebilene. Ja, og der må du, det må du si litt om, fordi at nå har du sagt om boka som heter Guds smugler, eller med Guds ord bak jernteppet, ja. Og smugler Bibla. Hvorfor smugling? Ja, vet du, på den tiden der så hadde vi det begrepet som vi kalte jernteppet. Etter krigen så var jo Russland som tok over hele Østeuropa. Eller kommunismen tok over hele Østeuropa. Og det ble et jernteppe mellom vest og øst. Og bak det jernteppet så hadde de ikke mulighet til å trykke Bibelen. Mange pastorer ble arrestert. Det var vanskelig å drive menighet. Og broder Andreas som startet opp i 1955, han opplevde det kallet da. Der Gud kalte han meg igjen med åpenbaringsboka 3.2, våkne opp og styrk den rest som igjen før han dør. Og slik startet arbeidet. Og da var det først og fremst det å bringe Bibelen inn bak jernteppet, sånn at de kunne ha Guds ord og styrke seg på og vokse på. Ja, for broder Andreas oppdaget det når han talte på møtet. Når han tok et bibelsitat, så var det ingen som tok opp Bibelene sine og la slik som han var vant til. Og han spurte, hvorfor tar dere ikke med Bibelene på møtet? Og de så på han og sa, vi har det jo ikke. Vi har det jo ikke. Og slik begynte broder Andreas å ta Bibelen inn med folkevogna si. Det var ikke system i den bilen. Han hadde folkevogna bak i baksetet og i fronten. Og han ba bønna, Gud, du som har gjort blinde øyne seende, nå må du gjøre seende øyne blinde, slik at disse Bibelene kommer inn. Men etter at han skrev boka si i 67, så kunne ikke han reise inn dit. Og da var det også slutt med å reise åpent inn, og da begynte vi å bygge disse smuglebilene. Og jeg har selv vært på det internasjonale hovedkontoret og sett en av disse smuglerbiblene og sett hvordan biblene ble gjemt, skjult inni. Du var der også, Ole. Var det en av de som du hadde vært med og bygd? Ja, det var en av disse Renault Trafficene som vi bygde. Og når vi bygde den bilen, spesielt den bilen der, så satt vi oss som team med 5 stykker. Vi var en skotte, vi var en franskmann, vi var en nordmann og 2 nederlendere. Da satt vi oss inn i bilen og så brainstormet vi. Hvordan skal vi bygge denne bilen her? Og den bilen som du snakker om, den har en kjøkkenbenk som var hengslet nedkant, så vi vippet fremover. Før hadde vi alltid, jeg glemmer aldri denne kjøkkenbenken, for før hadde vi alltid hengslet den kjøkkenbenken inne med veggen i toppkant, slik at vi løftet fra nedsiden opp, og det ble jo veldig tungt. Og jeg sa det til deg, hvorfor kan vi ikke forandre den benken og sette hengslene nede og vippe den frem, så blir ikke det så tungt for teamet. Og det gjorde vi. Vi laget den slik at vi hadde et golvsystem, eller et system i vanntanken, og vi bygde system i hele den taket på den bilen her. Så du har sett det når vi
drar i en krok, så vipper hele skapet ut oppe. Jeg så det. Mm. Okay, hvor mange bibler var det plass til i den bilen? I den bilen der, så var det vel en 250-300 bibler. Men de systemene som vi bygde etter hvert, det ble jo mindre og mindre. Første bilene som vi... Jeg må litt smile, for de første bilene som vi laget var jo et golvtjukkelse som så. Det var en Fiat 232, der vi hadde tatt støtfangen. Hvis du kjenner bilene, så en Fiat 232 hadde bare en støtfanger på hjørnet. Men hvis de tok og lage en støtfanger fra en folkevognbuss som var omtrent så tjukk, så kunne de lage et golv som var så tjukt uten at jeg så det. Men jo nærmere vi kom 90-tallet, jo tynnere ble det. Og det siste systemet vi bygde, det var 4,5 cm tjukke. Og det betydde at vi måtte lage spesial Nytestament for å få flest mulig med oss. Og alt det vi smugglet og laget, det laget vi for Sovjetunionen. Vi brukte bilene der ett år. Og så måtte vi lage nye biler. Og så de andre bilene som vi har brukt på Sovjetunionen, sendte vi da inn i Østeuropa. Ja, så dere hadde helt bestemte strategier på hvordan dere gjorde dette. Ja, og vi hadde også, for eksempel inntil Romania, så hadde vi mange grenser. Vi sendte aldri en bil inn to ganger til samme sommer. Vi brukte alltid andre grenser, alle grenser som vi kunne for å ikke bruke opp bilene. Men dette her var jo campingbiler, men vi bygde jo store biler. Vi hadde jo en trailer som tok 2000 bibler. Og Kåre, som kjørte den traileren, han er vel en av de i verden som har smugglet mest bibler. Han var med på Perleprosjektet. Der åpnet døren i 1981, tok en million bibler. Inn i Kina på en natt. Og han har kjørt denne lastebilen, så tok en 2000 bibler. Ingen i verden har smugglet så mye som Kåre. Men det som var med den bilen der, var jo det at du måtte... Han smugglet det inn, men han måtte jo ha en bil som møtte det inn i Romania. Romania var det landet hvor det var vanskeligst egentlig for de kristne, og de hadde et enormt behov for Bibelen. Og jeg husker en gang jeg var med på en... Ja, du bare bygde ikke biler, du var jo med og smugglet selv også. Ja, vi var jo med. Vi som jobbet i det der, vi var jo med i den operasjonen som var. Og S-prosjektet var et litt hemmelig prosjekt, så det var bare ansatte som fikk lov å være med på det. For du var i Romania selv. Mm. Var du med da inn i Romania på det prosjektet? Ja. Ja. Og en av turene som vi hadde, jeg glemmer det aldri, fordi at når du har fått 2000 bibler inn i en folkevognbuss, det var på natta vi tømte systemet til Kåre og fylte opp bussen, da var det bibler helt opp til vinduet. Og oppe der lå madrassa, og på toppen der lå vi og sov. Men vi hadde jo gardiner rundt det. Men, ja. Kjørte dere med gardinen igjen? Ja, vi gjorde det, i hvert fall bak da. Ja. Men den natten når vi hadde fått biblene, så lå vi oppe i soveposene her, på toppen av dette her, og skulle sove. Og jeg ser bort til han, vennen min, han er nederlender, og jeg ser bare soveposen ligge og skjelve. Så sier jeg, er du redd? Og så så han på meg, visst er jeg redd, Ole, sa han. Du vet hva som skjer i morgen. Ja, jeg visste, jeg var jo klar over det, for i Romania var det slik at når vi reiste rundt, for ingen kunne ta imot 2000 bibler, vi måtte reise i 5 netter. Altså 5 dager, og hver natt så leverte vi. Jeg bare spør deg om en ting, for du spurte han om han var redd. Ja. Var du redd? Ja, jeg visste jo hva som lå foran oss, at hver by vi kjørte gjennom, så måtte vi gjennom et polititårn før byen og etter byen. Og der stod det folk. Og de kunne stoppe oss. Og hvis de stoppet oss og åpnet den døra, så de jo bilen var full. Og Bert sa det at hvis de stopper oss, Ole, da ødelegger vi hele prosjektet. Så han var redd. Og jeg glemmer aldri, jeg lå der og så sier jeg til Bert, kan jeg få lov å be for deg? Og Bert så på meg og han sa, det kan du godt gjøre, men jeg tror ikke det hjelper, sa han. Og det var da jeg kom på det verset som står i Filipperne 4, 6 og 7. Dersom dere er bekymret for noe, så legg alt det dere har fremfor Gud i påkallelse med takk og bønn. Sånn at når vi er redd, så kan vi få lov å be til Gud. Men så står det i verset etterpå, og Guds fred som overgår all forstand,
skal bevare hjertet og tanker i Kristus Jesus. Og jeg så jo Bert, tankene hans, han hadde ikke fred. Han var livredd for det som lå foran. Så sier jeg til han, jeg vil be for det, Bert. Og jeg vil be Filipperne 4, 6 og 20 seg. Fordi at hvis vi legger sorg og bekymringer fremfor Gud, så har han lov til å ta det. Og så har han lov til å si en fred. Og så ba jeg deg, versen Gud, du har sagt i ditt ord. Og nå vil vi se det. Og så sa jeg amen. Og så så jeg bort på Bert, så lå han og smilte, så sa han, Ole, ditt her har jeg aldri opplevd. Ja, hva er det da? Jeg er ikke redd, sa han. Det du sier, at han bevarer hjertet og tankene våre, det er sant, sa han. Og den natta sov vi godt begge to. Så Guds fred kom. Ja, den kom der og da. Og han sa det at når vi begynte å kjøre dagen etterpå, så kom vi til første byen. Og du ser polititårnet, du ser folk, politiet som står der. Vi så på hverandre, og så sa vi, i Jesu navn, sa vi. Og vi var litt engstelige når vi kjørte forbi, selv om vi hadde bedt. Men jo flere byer vi kjørte gjennom, det var ingen som stoppet oss. Til slutt så satt vi og vinket til politiet. Fordi dette gikk jo så bra. Vi hadde reist der i 5 dager. Og vi var veldig fornøyd 5. natten når vi hadde levert siste biblene. Så sa jeg til Bert, som han heter, Bert, nå kjører vi opp til Oradia, og så kjører vi ut til Ungarn. Fordi at når vi var ferdige å levere, så var det alltid å komme oss ut av landet. For ikke å risikere eller å være i nærheten av disse kristne som hadde tatt imot det. Og vi var godt fornøyd. Vi hadde klart alt. Vi hadde gjort jobben og sa at nah, vi hadde klart det. Den natta, på veien opp til Oradia, grensestasjon, så ble vi stoppet 5 ganger. Og det var akkurat som Gud sa til oss, Ole og Bert, dere må ikke glemme at jeg har vært med dere. Og vet du, at vi stoppet bilen og vi takket Gud og sa at for det første måtte vi si, tilgi oss at vi glemmer Gud. Det er jo ikke vi, det er jo du. Og så fikk jeg lov å erfare at Gud, han er med. Og når jeg forteller dette her, så sier folk, så fantastisk å høre på. Og at Gud, han hører når vi er ute på oppdrag for han. Ja. Men, vet du, vi kan jo be om absolutt alle ting. Jeg må bare gjenta og for å understreke. Dere kjørte rundt i 5 dager. Gjennom grensepost etter grensepost med bilen full i Bibla, ble aldri stoppet. Siste natta eller dagen, når bilen var tømt, så ble dere stoppet 5 ganger med tom bil. Mm. Ja, det er jo fantastisk, Ole. Ja, det er det. Jeg fikk en lekse den gangen, fordi det er lett, når du lyktes, så er det lett å ta ære. Men Gud, jeg har aldri glemt det, Ole. Ikke glem det, det er jeg. Det er jeg som står bak det der. Og det, vi får lov å være med. Gud inviterer oss med på en fantastisk reise, der vi får lov å erfare at Gud er en levende Gud. Men jeg må bare spørre deg, Ole. For når du da opplevde dette, jo, det er sånn at når neste gang du skulle ut i et lignende oppdrag, så var du mindre redd? Eller er det sånn at når du kom i situasjonen, så er du like avhengig av Guds fred. Vet du hva? Når jeg kommer opp i situasjoner der jeg blir redd, så blir jeg minnet om den gangen Gud hjalp meg. Han har gjort det før, han kan gjøre det igjen. Og så er det gang på gang at vi igjen og igjen må legge livet vårt fremfor Gud og si at jeg er villig til å gå. Og broder Andreas, han sier jo det at har han visst hva åpne dører kom til å bli, når han startet i 1955, så han har aldri tørt. Men Gud er nådig, sier han, fordi at han lar oss ta steg for steg. Og jeg tror i mitt liv også, når jeg forteller om disse her tingene som jeg har opplevd, så sier folk til meg at du har opplevd fantastisk mye, og du har en sterk tro. Så sier jeg, det handler ikke om tro. Du og jeg har fått den samme gaven. For nåde vi frelst i tro. Altså, tro er en gave. Så alle, David fikk samme mål av tro som han og Ole Lilleheim fikk. Men David, og hva er forskjell på David og Ole da? Jeg tror forskjellen på oss er erfaringene. David har erfart så ofte at Gud var med. Og det kan jeg jo si at mine erfaringer, da har jeg opplevd at Gud han er en levende Gud, men det å erfare at Gud er levende, det er utrolig. Men, du fortalte en historie om, jeg lurer på om det var det i Romania også. Nei, Alma Ata var det. Mm-hmm. Der var du rådvill.
åpnet, visste du ikke hva du skulle gjøre. Hva skjedde der? Det som skjedde i Alma-Ata var i 1983, da vi startet å åpne døren, så ble jeg spurt om å reise ned til Sentral-Asia. Og det vi skulle gjøre der, vi var to stykker, og vi skulle lete etter de kristne, og vi skulle finne ut hva gjør dere kristne for å nå muslimene. For de bodde i et muslimsk område, og de kristne som bodde der, det var jo tyskere som hadde bodd, som bodde i Sovjetunionen, og da når tyskerne gikk inn i Russland, så var Stalin redd for at tyskerne skulle gå over på tysk side. Så han flyttet alle disse tyskerne ned til Sentral-Asia, slik at de ikke kunne gå over på tysk side. Og det betydde at Gud brukte Stalin til å sette igjen kristne i et muslimsk område. Slik havnet det der. Og vi lurte på, hva gjør dere for å nå muslimene? Og det var min oppgave å finne disse kristne her nede. Når vi kom til Alma-Ata, så ble han reiste sammen med en nordmann. Han ble syk, fikk noe mat i seg som han ikke skulle ha. Slik at jeg måtte ut og lete etter den adressa på kontakten vår som vi skulle finne da. Og jeg reiste ut av sentrum, tok en buss dit jeg skulle. Jeg snakket ikke et ord russisk. Og kom til den plassen jeg skulle og begynte å lete etter adressa, og jeg fant ingenting. Jeg fant ikke adressa, og det var helt håpløst. Jeg gikk der i flere timer og lette. Og til slutt så jeg en ortodoks kirke der, og en ny kirke, så jeg gikk bort og kjente på døra om den var åpen, men den var stengt, så gikk jeg bare bort på en benk. Og så satte jeg meg ned og gråte og sa, Gud, nå har du sendt meg helt hit ned, og jeg finner ingenting. Kjære Gud, sa jeg, vil du hjelpe meg? Og det gikk ikke lang tid før jeg kjente en hånd på skuldra mi. Og så var det en mann som tok meg i jakka, og så drog han meg opp. Og så var det en eldre mann. Jeg spurte om han snakket tysk. Nei, det var bare russisk. Men han slapp ikke. Han drog meg bort til et turkist hus. Og så banket han på, så smilte han, og så gikk han. Og jeg tenkte, hva er dette her? Skal jeg stikke av ego? Men så ble jeg stående, og så går døra opp, og så kommer det en litt eldre dame ut, og så med et smil, mildt ansikt, og så spurte jeg jo, unnskyld, men er du en kristen? Spurte på tysk da. Så kom hun ut, og så ser hun på meg, så sa hun, hvordan visste du det? Jeg er den eneste kristne som bor her i gata. Så pekte jeg på de guttene, de eldre mennene som satt i benken, en av de som hadde gjeldt, eller han hadde satt seg på en benk, så sa han, ja, alle her i gata vet at jeg er kristen, sa hun. Så kom jeg inn til henne, og så presenterte vi oss, og så tante Katja kalte jeg henne. Tante Katja, hun visste alt som foregikk i Alma-Ata og omegn der. Hun tok oss med på ungdomsmøte, og vi fikk lov å treffe mange forskjellige menigheter der. Og når jeg kom hjem til Nederland på kontoret mitt, så avleverte rapport, og så sa jeg, tante Katja er en kontakt dere kan bruke i Alma-Ata. Og de som leder da den avdelingen som vi kaller research, de som reiste for å finne ut hvor behovet var i Sovjetunionen, de fikk jo adressa. Jeg jobbet et år på kontoret, og et år etterpå så kommer hun som jobber i research, og så kommer hun bort til meg og sier, Ole, jeg har en hilsen til deg. Ja, fra hvem da? Fra tante Katja, sa hun. Å, har du vært der, sa jeg. Ja, ja, jeg skulle hilse så mye. Og en ting til, Ole, sa hun. Jeg kan det være, du fant den beste kontakten vi noen gang har hatt i Sovjetunionen. Hun vet så mye, og det er helt utrolig. Så du, Ole, du gjorde en kjempegod jobb. Og jeg sto med tår i øynene og sa, unnskyld, men jeg gjorde ikke en god jobb, sa jeg. Og så forteller jeg historien hvor han satt på benken og nesten gråt og sa, Gud, nå må du hjelpe. Og for meg, så tenker jeg, Gud, det er fantastisk å få lov å være med deg. At han inviterer oss med på den jobben som han ønsker vi skal gjøre. Og jeg tror Gud, vi som jobber i åpne dør, vi får lov oss å se at ja, Gud, han er en levende Gud. Han griper inn, men han bruker deg og meg. Og det er utrolig at han inviterer ikke bare oss som jobber i åpne døren, men de som ber for å få fulgt til kristne. Han sier, vil dere være med og erfare at jeg er en levende Gud? Det at dere ber til meg, så får folk i Norge å erfare at det er sant når vi i åpne døren prøver å formidle tilbake at det hjelper den bønnen dere gjør.
Det hjelper. Det åpner dører som vi trodde var stengt, men det, jeg pleier å si at det er dere i Norge. Det er dere som ber som åpner disse dørene som vi får lov å gå inn i. Og du har vært med på mye spennende bak jernteppet når du begynte å åpne dører. Mm. Og etter hvert når du reiser til Kina, og etter hvert som du har vært rundt om i verden. Nå jobber jo vi i 76 land. Mm. Og det er de 76 landene der de kristne har det absolutt verst. Det begynte med å bringe Bibler inn. Nå driver vi med nødhjelp, traumehjelp, mm. utdanning, ja, sosioøkonomiske prosjekt. Hva de måtte trenge, de kristne som står midt oppi dette. Vi går mot slutten av dette programmet. Mm. Men Ole, hva er din drøm fremover? Min drøm er at alle kristne i Norge skal få lov å vite at det finnes forfulgte kristne. Og få lov å si det at deres bønn kan forandre deres situasjon. Og det får du muligheten til å jobbe for i noen år enda. Ja. Til deg som sitter her hjemme, og som har blitt inspirert av å høre på Mister Åpne Dører, Ole Lilleheim, og har lyst til å være med og følge med på arbeidet vårt, så sender vi ut et blad en gang i måneden. Det er helt gratis. Der følger du med en bønnekalender med et bønneemne for hver dag. Den kan du ha i Bibelen og bli minnet om å be. Send da en SMS med bønn til 2160, så får du det gratis i posten. Kan Gud høre når en bilmekaniker spør om hjelp med bilen? Hva ligger bak spørsmålet «Har du våpen, pornografi og bibler?» Velkommen til et nytt program fra Åpne dører. I studio i dag så har jeg med meg Ole Lilleheim. Velkommen, Ole. Takk skal du ha, Line. Vi skal se litt nærmere på disse spørsmålene. Hva ligger bak «Har du våpen, pornografi og bibler?» Hva i all verdens slags spørsmål er det? Det er et spørsmål som jeg fikk, og ikke bare jeg, men alle som prøvde å smugle Bibelen inn til tidligere Østeuropa, altså bak jernteppet. Når vi kom på grensene, så fikk vi det spørsmålet. Har du våpen, pornografi og Bibelen? Og vet du, jeg hadde aldri den kombinasjonen, så jeg sa alltid nei. Jeg hadde jo bare Bibelen. Så du kunne si nei uten å snakke usant? Uten å snakke usant, det stemmer det. Ja. Åpne dører i Norge. Du var med å starte det. Ja. Hvordan begynte det? Hvis du skal gå helt tilbake til begynnelsen, så begynner det tilbake med broder Andreas. Han reiste jo i Norge og talte på 70-tallet. Og i 74 så var han på Drottningborg på Sørlandet i Grimstad og hadde en ungdomskonferanse. Der 800 ungdommer i Norge ble utfordret til å gi livet sitt i tjeneste for Gud. Og på den konferansen, det var oppstarten til det som ble en reisegruppe som drev å smugle Bibelen inn til Østeuropa med base i Østerrike. Frank Kongstein da, som var misjonssekretær i misjon bak jernteppet, han var den som drog det i gang, og sammen med mange ungdommer da, så startet det opp. Og jeg var på konferansen i 74, men jeg ante ingenting om det som ble startet opp da. Men i 78 så kom jeg bort til noen som utfordret oss til å være med og reise og smugle Bibelen. Og det var første gangen jeg kom bort til den reisegruppa. Og jeg reiste til Polen i 78. Jeg var sammen med en som heter Geir Blesvik. Var det første turen din? Det var min første tur påske 78, og jeg ante jo ingenting om at det fantes smuglebiler og alt sånt. Jeg kom til Oslo og skulle reise sammen med, som jeg sier, Geir Blesvik og Jan Georg Fedler. Og vi skulle til Polen. Da fikk vi vite at bilen er pakket.
Jeg kan minne noe med pakka seg. Alt det vi har, skal ha med oss, ligger i systemet. I systemet, sa jeg. Og da fikk jeg vite at her var det biler som var spesialbygd. Den bilen som vi da kjørte, den kalte vi Inger. Det var en Fiat 232. En rød Fiat med et system eller et hemmelig rom i gulvet som var omtrent så tjukt. Og når vi kom til Polen der vi skulle levere det vi skulle levere, jeg ante ikke hva vi skulle levere, fordi at det var bedre at vi ikke visste så mye. Jeg visste ikke hvordan systemet åpnet. Da vi var kommet frem den kvelden, så ble, sa Geir som leder teamet vårt, at Jan Georg, du står på utsida. Du passer på at ingen kommer når vi, og forstyrrer oss når vi pakker ut. Og jeg skulle være med å pakke ut det vi hadde med oss. Geir, han tok opp en liten popnagel, og så stakk han inn et lite hull i sidedøra, og så trykte han på en annen knapp, og plutselig så hørte en lyd bak meg, som begynte, en motor som begynte å gå ut. Når jeg snur meg, så ser jeg en av disse gulvflisene bare bevege seg til sides, og så ser jeg rett ned på et sånt tjukt lag med musikkassetter. Eller tomme kassetter. Så sier jeg, hva skal vi med det? Jo, sier han, her er en ungdomsgruppe som har sunget inn en kassett, men det har ingen kassetter å spille det inn på, så vi har smuglet inn kassetter slik at de kan kopiere dette og spre det i Polen. Det var min første tur. Det var 6 store svarte søppelsekker fulle av kassetter når vi var ferdige å pakke ut. Dette ble levert ut, og så var det noen av de første kassettene som ble kopiert opp, kristenkassettene i Polen. Det var min begynnelse. Og i 80 så begynte reiste kona mi og jeg ned til Østerrike, og da skulle jeg ha, da var jeg ferdig utdannet bilmekaniker, og skulle være der nede og betjene 60-80 norske team som reiste fra basen vår der. Og dette her vokste jo... Så er det 60-80 norske team? Norske team, ja. Som reiste ut. Ja, som skulle smugle over bibler inn til Østeuropa. Og hver sommer så tok vi inn rundt 16.000 bibler inn til Østeuropa. Til alle disse landene her da. Den gruppa som da ble startet opp, vi var jo den gruppa som i dag er åpnet døret. I 83 så spurte vi broder Andreas, kan vi få lov å representere åpnet døret i Norge? Broder Andreas, han fikk jo et problem, han. For han hadde jo lovt misjon bak jernteppet at han aldri skulle starte egen organisasjon i Norge. Og jeg tror å si at det er ikke på grunn av at vi har gjort en sånn veldig mange riktige ting, men jeg tror at dette er noe som ligger på Guds hjerte. Det med forfulgte kristne, og jeg vet at norske kristne kan bety en enorm forskjell for det forfulgte kristne. Så jeg er veldig glad at jeg har fått lov å være med så lenge og jobbe med dette her. Du har også jobbet i Nederland, i Open Doors internasjonalt. Ja. Var det før eller etter Åpne døra Norge? Nei, når vi ble i Åpne døra i 1983, så ble jeg spurt om å komme fra Østerrike til Nederland, for å være noen måneder på verkstedet, for jeg trengte hjelp. De månedene ble til 5 år. Så jeg fikk lov å være med på garasjeteamet der nede. Vi var en skotte, en franskmann, en nordmann og 2 nederlendere. Og hovedoppgaven dere da, det var å bygge hemmelige rom i biler, som kunne da smugle bibler og eventuelt kassetter, og bilder og materiell fra bak jernteppet ut til Europa ellers. Og det som jeg nevnte til deg, det første systemet, eller hemmelige rommet på en bil som jeg så, var så tjukt. Det var på begynnelsen av 80-tallet. Når jeg var i det systemet vi bygde i 86, var 4,5 centimeter tjukke. Fordi at det ble vanskeligere og vanskeligere å ta det inn. Fordi at det som gjorde det vanskelig for oss som smuglet bibler, var de som smuglet narkotika. Fordi at narkotika gikk samme veien som biblene gikk. De kom med et par kilo, noen kilo narkotika, og vi hadde flere hundre bibler med oss. Og jeg pleier også å si at hvis ikke du, Gud, legger de hånd på disse bilene, så kommer vi aldri gjennom. Men mesteparten av det gikk gjennom, men noen ganger ble bilene stoppet, og de ble konfiskert. Var du redd noen gang? For du kjørte jo mange ganger selv også over forskjellige grenser med biler fulle i bibler.
Noen gang var jeg engstelig, men som regel så behøvde ikke vi å være så redde, fordi at hvis vi ble tatt, så ble vi sendt ut igjen. Men de som risikerte, det var disse kristne som skulle ta imot Bibelene for oss, og de, vi var aldri lenge sammen med dem. Og jeg husker min bryllupsreise i 1979. Da var kona mi og jeg på vei til Romania. Vi skulle til en by som heter Galatia, på grensa opp mot Russland. Kom til Galatia, så fant ikke vi kontakten vår der. Så vi måtte kjøre en god del mil til, enda nærmere grensa til Russland, og opp til en by hvor vi skulle treffe, eller vi hadde en adresse. Vi kom til byen sånn på ettermiddagen, og vi sitter i en bil, det var en Peugeot 6, en J6, vi kalte bilen Per. Og vi kom kjørende gjennom sentrum av byen, og så sier Berit, hun ser en mann som kommer mot oss, og så peker hun på han. Han er det, Ole. Stopp! Vi må ta han på. Og jeg så mannen hun peker på, men jeg tørte ikke å stoppe. Jeg tenkte, jeg kan ikke bare stoppe. Ja, men det er han vi skal levere biblene til, sier Berit. Men jeg stolte ikke. Jeg tørte ikke å stoppe, så jeg kjørte jo bare videre. Og vi parkerte bilen, og vi ventet til det ble kveld, og så gikk vi og oppsøkte den adressen. Og hvem andre enn den mannen kom ut? Og det var han som Berit hadde sett, og jeg lærte en lekse for den tiden jeg hadde hatt Gud. Han er en spesiell Gud som kan åpenbare ting for oss. Vi fikk levert det, og jeg pleier også å si det at til og med i dag også, så går det an å reise på sånne turer når du skal på bryllupsreise. Hvorfor ikke ta en tur sammen med åpne dører og være med å oppmuntre? Det er ikke så mange land som trenger bibelsmugling nå. Det er noen få, men vi driver ikke bibelsmugling sånn som vi gjorde før i den skalaen. For ingen av de som, jeg er faktisk den eneste i Open Doors som er igjen av de garasjeteamene de andre har sluttet. Så det behovet er ikke der lenger. Du reiste på bryllupsreise som bibelsmugler, ja. Men du tok også med deg barna dine over grensene. Ja. Ja, og de gjorde en viktig jobb også. Ja, ungene ble et veldig viktig redskap nettopp når vi skulle krysse grensene. Veldig ofte så tok vi, når Kristine, den eldste av våre, så blir 40 år i år. Da hun var en olog i barnevogn, når vi passerte grensen, så la vi alltid den baggen bak med bakdøra. Og vi sørget for at Kristine lå og sov. Slik at når grensevaktene kom, og de lukte opp bakdøra for å sjekke bilen, så ser de rett inn i et lite jente som ligger og sover der. Og østeuropærene, de har et helt annet forhold til unger. De er veldig mjuke der, faktisk. Og når de så denne vesle jenta der, så sånn, oi, og så lukte jeg døra forsiktig, og så fikk vi ingen kontroll i bilen, for de ville ikke vekke denne vesle jenta. Og på veien ut, når vi skulle ut igjen, så tok vi ofte med oss materiell fra de kristne om informasjon med brev, situasjonsbeskrivelse og bilder av folk som hadde problem. Og vi kunne ha lagt det i systemet, men den beste plassen å legge det var madrassen under Kristine. Og systemet, det vil altså si i det hemmelige rommet. I det hemmelige rommet, ja. I dørken på bilen, ja. Mm. Men den beste og tryggeste plassen var å legge det under Kristine, for de ville aldri løfte opp den vesle jenta som lå og sov. Så noen sier dere var gal som gjorde det, men ungene, det var en hjelp for oss når vi tok det med oss inn. En velsignelse. Ja, en velsignelse. Ja. Og det er fortsatt en velsignelse. Ja. Men du fortalte om en gang du var redd. Ja, jeg ble tatt i Ungarn da. Og er det den eneste gangen du har blitt tatt? Ja, men jeg ble tatt på den måten. Det tok ikke fra oss biblene. Men vi var tre biler, norske biler, som skulle på tur nedover. Jeg hadde avtalt, vi kjørte inn forskjellige grensepasseringer, vi kalte det porter da, for at ikke vi skulle kjøre den samme porten hvis en bil skulle bli stoppet. Og så hadde vi avtalt å treffes på den og den parkeringsplassen. Så jeg kom først til den parkeringsplassen. Det jeg ikke tenkte over, det var at like før jeg kom til den parkeringsplassen, var det et trekantet skilt med fotografering forbudt. Jeg skulle ikke ta noen bilder, så jeg stoppet der og sto der, og jeg ble stående der cirka
en liten halvtime, og plutselig så banker det på ruta. Og jeg lukter opp døra og ser rett inn i en pistolmunning. Da er det politiet. Og de spør, gi oss passet. Jeg tok passet fra Berit og mitt pass og ga det til det, og så kjørte jeg. Og da måtte jo jeg bare følge etter. Og vi kjørte inn til nærmeste by og stoppet utenfor politistasjonen, og der fikk jeg beskjed om å vente. For jeg skulle inn og, før de skulle forhøre meg. Jeg visste jo, der jeg sto, jeg visste at de to andre bilene var på vei mot meg, så jeg visste at de ville kjøre forbi meg, og jeg visste at de ville stoppe når de så meg. Og riktig nok, der kommer først den ene bilen, og de stopper. Hva skjer? Og jeg sier, bare kjør, ta alt av plass, og så venter dere på meg. Og bil nummer to kommer, han stiller samme spørsmål. Jeg sier, kjør, vent til jeg kommer. Og de forsto jo, for jeg sto jo på utsiden av en politistasjon. Og jeg sa til Berit at nå må du be om at jeg må kunne fortelle sannheten så langt som jeg kan. Fordi at hvis du begynner å lyge i sånne situasjoner, vi var opplært til det, prøv å ikke lyge. Prøv å fortelle sannheten så mye som du kan, fordi at da er det lettere etterpå hvis du blir forhørt igjen at du, når du har fortelt sannheten. Så jeg kommer inn dit og så spør han politisjefen, hva gjorde du der? Så sa jeg at ja, jeg er fra Norge, ja, vi vet det. Ja, men jeg venter på to andre biler. For vi kommer fra Norge, og vi avtalte egentlig å treffes der. For vi skal til Balaton i kveld. Ja, men hvorfor sto du akkurat der, sa han. Ja, det var en parkeringsplass, det var det vi hadde avtalt seg. Ja, men så du ikke skiltet, sa han. Ja, hvilket skilt da? Med fotografering forbudt, sa han. Jo, jeg så det, men jeg har ikke tatt et bilde, sa han. Sa jeg til han, og så begynte han å le. Så sa han det at, kjære deg, sa han, jeg må få lov å gi deg et råd. Hvis du ser et sånn fotografering forbudt skilt her i Ungarn, så må du ikke stoppe. Da må du bare kjøre en 2-3 mil før du stopper. Ja, hvorfor det da? Ja, du har stoppet rett utenfor den største militærleien her i Ungarn, sa han. Så det må du aldri mer gjøre, sa han, men nå kan du kjøre videre. Og så sa jeg til henne, ja, men nå har jo du ødelagt kvelden for oss. Vi skulle jo til Balaton. Men vi kommer jo ikke inn på den campingplassen nå. Nå må vi jo stå langs veien. Ja, det skal jeg ordne, sa han. Så tok han en telefon til campingplassen på Balaton, og så sa han, det kommer 3 norske biler. Dere har med å holde det åpent til de kommer. Og ikke visste han? Ikke visste han at han egentlig hadde en bil full av bibler, pluss 2 andre biler så full av bibler. Olav, for deg så har det handlet om at folk skal få tilgang på Guds ord. Ja. Hvis jeg sier stikkordet perleprosjektet, hva vil du si da? Ja, det er jo det prosjektet der Åpne dører leverte 1 million bibler på en natt. Og jeg husker det at det skjedde i 1981. Og du var ikke med på det prosjektet? Nei, jeg var ikke det. Og jeg snakket med Johan Kompanien, som var verdenslederen vår. Han sa det at, du Ole, du var i Østerrike på den tiden, men hvis de hadde visst om deg, så hadde du blitt kalt inn på det prosjektet, for vi trengte desperat på tekniske folk. Men jeg fikk lov å være med, i 2015 så fikk jeg lov å være med 5 av de som var med på Perleprosjektet. William, som var kaptein vår, Kår, Alistair og Keith. Og en til da som var med på prosjektet, og vi skulle til stranda, på Svartostranda, ikke så langt ifra Hongkong, det er en 4-5 timer busstur fra Hongkong. Og vi skulle på den stranda og gjøre noen opptak. De hadde aldri vært der siden 15. juni 1981, da de leverte 220 tonn med bøker på en natt. I løpet av 3 timer leverte de det. Og når disse her karene kommer ned til stranden og står og ser det, så sier de at det er fantastisk å være tilbake. Kår, som var en av dem, han er nederlender. Han er den i verden, tror jeg, som har smuglet mest bibler. Han var med på Perleprosjektet med 1 million bibler til Kina. Og han har kjørt prosjekt S inn til Østeuropa, der han kjørte i 10 år, kjørte han en trailer som hver gang han var inne tok med seg 2000 bibler. Og når han står på stranden der, så sier jeg, jeg må få lov å gjøre et intervju med deg, Kår. Så jeg hadde et videokamera, så tok jeg et intervju, så begynte han å fortelle om at her, for så mange år siden, over 30 år siden, så kom jeg her med Bibelen. Og plutselig så begynner Kår, den tøffe mannen,
og bare gråte. Og så sier han plutselig at uten deg, Gud, uten at du, Gud, grep inn, så hadde vi aldri kunne levert det. Og så står han der med tårene som strømmer ned, og så sier han takk, Gud, at du er en Gud som lever. Takk, Gud, at når du setter en plan ut i livet, så er det ingen som kan forhindre det. Uten deg så har vi aldri kunne gjort dette her. Så det å få lov å være sammen med sånne som har vært med på og sett Gud, og hvordan Gud grep inn, og når du da hører historie fra Perleprosjektet, blant annet når jeg skulle reise fra Hongkong, så kom det jo en orkan. Og teamet vårt ba til Gud, Gud, hva skal vi gjøre? Skal vi reise? Fordi at vi vet at det står mange hundre kinesere og venter på biblene, men du ser orkanen kommer, og Gud sier til teamet, dere skal reise. Det er den eneste båten som reiser ut fra Hongkong havn den dagen. Det er Perleprosjektbåten. Michael? Med 1 million. Med 1 million bibler. Og det som også skjer, er det at, og det blir til og med meldt på radio i England, på BBC, der sier at det kom en orkan inn mot Hongkong, eller en tyfon, men den er snudd og forandret retning 90 grader og forsvunnet ut i havet. Så at teamet vårt reiste, og orkan traff ikke deg. Men når de hadde levert alle biblene, og de var på vei tilbake, så traff de restene av den med veldig mye uve, eller mye bølge og sånt. Og da forteller Alistair, han er en skotte, han sa at vi var så glad, sa han, når vi hadde levert, og den hellige ånden var så sterkt til stede hos oss, at vi gikk rundt og sa halleluja hele kvelden, men han sa at vi sa halleluja, og så kastet vi opp over rekka, sa han. Vi var så sjøsyke. Men samtidig, det er helt spesielt å få lov å sitte og høre og så se og snakke med de som tok imot Bibelen. Og uten Guds hjelp så har vi aldri kunnet gjort det. Og det har jeg jo fått oppleve som bilmekaniker. Du er utdannet bilmekaniker og du får et problem. Ja, da er vi tilbake til det første spørsmålet. Ja. Sant? Hører Gud når en bilmekaniker ber om hjelp? Ja, jeg har mange ganger måttet be Gud, Gud vis meg, hjelp du meg. Og jeg husker spesielt en gang jeg hadde en bil som vi kalte Ronald, en amerikansk Chevrolet. Han skulle ut på tur, og jeg skulle bytte girolje på den bilen. Og jeg var veldig bevisst på at jeg må være forsiktig, så jeg ikke mister bunnpluggen på girkassa, fordi at på amerikanske biler så er det tommesystem. Det betyr at gjengene er tomme, mens i Europa så bruker vi millimetergjenger. Og jeg tenkte som så, nå må jeg ikke miste den bunnpluggen på den bilen der, for da får jeg et problem. Så jeg tok vare på han og la han fra meg og tappet ut all olja og skiftet filter på girkassa og skulle skru alt ihop, så finner jeg ikke bunnpluggen. Og jeg må ærlig talt innrømme, jeg krøp på gulvet på verkstedet mitt for å lete. Jeg søvfort hele gulvet. Jeg fant ingenting, og da satte meg opp på verkstedbenken, jeg satt alene der nede, og så sa jeg til Gud, Gud, ærlig talt Gud, her jobber jeg for deg. Og så klarer jeg å miste den, kunne du ikke ha passet på den? Og jeg satt og anklaget Gud, Gud, hvorfor hjelper du meg ikke? Men så avslutter jeg bønnen og sier, Gud, nå trenger de hjelp, nå må du hjelpe meg slik at jeg kan finne denne pluggen her, for du vet at de skal gå det. Så hoppet jeg ned fra benken, og så gikk jeg bort mot bilen, og så kjente jeg at det var noe under skoen min, og så stoppet jeg, så tenkte jeg, nei, det kan ikke stemme. Så løftet jeg foten, og der lå bunnpluggen. Og jeg tenkte, jeg har jo krøpet på gulvet, og jeg har prøvd å finne den, men fant ikke den, men nå finner jeg den. Og det var akkurat så Gud sa til meg, Ole, du må ikke tro at det er på grunn av din kunnskap dette går. Av og til så stoler vi så mye på oss selv, men det var akkurat som Gud sa at, Ole, du må aldri glemme meg, det er jeg som er grunnen til at du driver på med ditt her. Glem aldri at du må stole på meg, og jeg vil hjelpe deg. Og det har han gjort mange, mange ganger, når jeg sto fast med tekniske ting også. Gud, hva er ditt her problemet her? Og jeg kunne ikke finne ut av en Fiat, som hadde han kokte på siste time, og jeg tok han ut på tur, og han kokte, og jeg fant bare ikke ut problemet, og da satte meg igjen på verkstedbenken og sa, Gud, nå må du inspirere meg, nå må du vise meg hva er galt med denne bilen her.
Og da jeg hadde sagt amen, så var det en innskytelse som sa at sjekk radiatorlokket på han. Og det høres veldig enkelt ut. For radiatorlokket er slik at kjøresystemet på en bil, det må ha et visst trykk, slik at radiatorlokket har en overtrykksventil. Og jeg hadde ikke det systemet på å få sjekke det. Men så jeg for bare og kjøpte et nytt radiatorlokk og skrudde på, var problemet over. Ja. Så Gud hører når en bilmekaniker ber om hjelp. Gud hører når vi ber alle sammen. Bibelen, Åpne dører, begynte sin tjeneste. Open Doors internasjonalt begynte sin tjeneste med å smugle Bibelen. I dag gjør vi mange flere ting. Og først og fremst så ber vi for våre forfulgte søsken. Så gå gjerne inn på våre hjemmesider og se hvordan du kan være med og engasjere deg i arbeidet for de forfulgte. My name is Ahmed Aouni. My name is Jana Hajar. I'm Emil Azar from Aleppo, Syria. My name is Kikar Alwe. Joseph. Natalie Nassar. Peter Issa. Litta Kami. Sylvia Gamal. Wasim from Iraq. Fadi Ghanem, I'm from Jordan. الرب رعي فلا يعزني شيء في مراعي خضر يربضني إلى مياه الراحة يوردني He refreshes my soul He guides me along the right path For his name's sake حتى إذا اشتست وادي ظلال الموت I will fear no evil For you are with me عصاك وعكازك هما يعزينني ترتب قدامي مائدة تجاه مضايقي مسحت بالدهن رأسي كأسي ريا إنما خير ورحمة يتبعاني كل يوم أيام حياتي. And I will dwell in the house of the Lord forever. We are the church. Broder Andreas, han var veldig tydelig på hvilke verdier han jobbet utifra, og hva han ønsket for åpne dører. Bli med og se åpne dørers kjerneverdier. When God calls you, me, anyone, it's with a plan, a purpose. He does not reveal that on the first day. If God had shown me what open doors one day would become, I would not have taken the first step. The first step resulted from a curiously placed magazine in the cellar of the Missionary Training College in Scotland, where Brother Andrew was finishing 2 years of study. The glossy, four-color publication was promoting a worldwide socialist youth festival in Warsaw. I read about the youth organization of 96 million members, never heard of it. We were struggling with the church getting small groups together for catechism, service, or entertainment. 96 million, it blew my mind. They have a big festival every 2 or 3 years somewhere in the world. And I looked at names, they sounded very unfamiliar to me, like closed places to me. And there was one coming up soon. And so I wrote to them and said, I read about what you are doing. I would like to attend one of those manifestations, but I'm a Christian. Can I come? If I do, I will behave as a Christian. The organizers wrote back to say he was welcome to attend the festival, but Brother Andrew would not go empty-handed. And then that idea was born, I must go there with scriptures. So I ordered from the Scripture Gift Mission Gospels and tracts and New Testaments in a number of communist country languages. They sent it and I organized my trip. I did not tell anybody. While watching the final parade of communist youth at the festival, Brother Andrew gained the perspective he needed from his Bible. And I watched that huge parade, so militant, so assertive, so aggressive, so strong seemingly. And God said, every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord,
They were chanting and singing. I thought, you and these two guys. At that point, Brother Andrew read the verse, Revelation chapter 3, verse 2, that became the inspiration for Open Doors ministry. Awake, strengthen what remains, which is at the point of death. Then I understood I have to go to the Christians. I had no idea how to get there. Well, in that one city, okay. But after that, I had no money, no contacts, no language. But something was a warning in my heart. And I said, Lord, yes, but how? This was the call to seek and find the church in persecution and provide her with the resources she needs to be the church. Over the next 4 years, Brother Andrew traveled more than 100,000 miles to provide encouragement and prayer for believers who thought they were forgotten by the rest of the world. And I would, as is my custom, open the Bible and say, now let's read from John 10. But nobody picked up a Bible to read with me. And then they didn't say we have no Bible. I saw they had no Bible. So I spoke to them about it. Is that not the tradition here to bring a Bible to church and read with the pastor the passage that he's going to preach on? Yeah, and we would like to, but we have no Bible. Oh? And the pastor would say, could you bring us a Bible next time? I said, yes, you never say no to a request like that. I brought Bibles, not many, 10, 20, 30. But, you know, in a Volkswagen Beetle, you don't hide many Bibles. Over time, the scope of his work expanded beyond Eastern Europe and the Soviet Union. Brother Andrew made his first visit to China at a time when almost no Westerners were allowed into the country. Then his story was published. The book, God's Smuggler, became a huge seller with more than 10 million copies distributed in at least 35 languages. Brother Andrew promoted the book on television programs like The 700 Club. You've actually blown your cover now, have you? You can't smuggle anymore. That's what you think. Oh! I jumped to a conclusion. Yeah. Well, now, the first trip across, you just pulled up to the border. Is that when you prayed and said, God, let the seeing not see at that time? Or was that That's what time? We call my smuggler's prayer when I say, Lord Jesus, when you were on earth, you've made so many blind eyes to see. Now, it's the same job for you to make seeing eyes blind, but you've got to do it now. And if he doesn't, then I've had it. I cannot outsmart the custom guards. Just think, when I pull my car in there and I get out to show my papers, I've had situations where they took 4 hours to search. Two fellows in the front of my vehicle, two in the rear, two underneath, and two standing there to watch the expression on my face to see if I was getting nervous. What can you do? And all the time they couldn't find the Bible? No, I've never lost one Bible in 20 years that I've done. Praise God! Oh, that's so. Publicity from God Smuggler brought him into contact with several key men. While on a speaking tour in South Africa, Andrew met Derek Stone, pastor of a growing church in Johannesburg. Brother Andrew was scheduled to speak at a university during a violent demonstration against apartheid. The emotions were running high and we couldn't start the meeting. And eventually Andrew just stood up and he said, I've come to tell you about the suffering church. And then all of a sudden, out of the crowd, a man stood up and shouted, are you anti-communist? And Andrew shouted back, I am pro-Jesus. And there was an absolute silence. And for an hour and 15 minutes, he shared the gospel with him. Derek established an organization in South Africa to raise prayer and funds for the persecuted church. He called the ministry Open Doors. When Brother Andrew first visited us, he made a tremendous plea for us to pray for the suffering church. Not casually,
but very specifically and very definitely. And he also promised to provide us with as much information as we needed so that we could pray intelligent prayers. Another key player in the growth of Open Doors was Johann Companion. A lot of people don't know that Brother Andrew has been mightily used in Holland, in Europe, at missions conferences. Before he became known as God Smuggler and traveled over the world, a lot of the people that are now serving on the mission field, and my wife Anneke and I, we are an example of that. We were called in meetings where Brother Andrew challenged the young people to go into all the world and preach the gospel. Called as missionaries to Vietnam, Johann and his wife Annika were forced to flee as the Viet Cong overran the country. Brother Andrew invited Johann to join him in travels that took them to diverse places such as the Philippines, Uganda, and Iran. While on a tour of the United States, Brother Andrew met Celie Yates, an attorney in Southern California. Celie drew up the papers to incorporate Open Doors with Brother Andrew. Later, he wrote the charter agreements that unified organizations in 10 countries that had independently raised funds to help Brother Andrew minister to the persecuted church. Under an umbrella organization called Open Doors International, the first international board meeting was held in Manila. Celie was asked to serve as the first chairman of that board, a role he fulfilled until 2008. Soon after, Open Doors undertook Project Pearl, the most ambitious and perilous mission to deliver in a single night 1 million Bibles to the church in China. The reality was it was a very dangerous project. It was not just risky, it was very dangerous for those involved on the boat, the tug, and those involved on the shore. And the question was, do we have the right to put all those people and their lives and their futures in jeopardy? The thing that drove us in terms of those conversations, those meetings, those decisions, was the fact that this request came from those very people in China who were going to be putting their lives on the line. We just did it in obedience to God's commission. It was so big and bold, that endeavor. We did it in one night. Time magazine here says it was the boldest expedition that they have ever witnessed in missions, and I'm glad we were part of it. We did it, but we did it in Jesus' name. Three years after Project Pearl, the ministry called for a prayer campaign for the Soviet Union. For 7 years, 24 hours a day, 7 days a week, prayers were raised around the world. The campaign ended with the fall of the Berlin Wall. Meanwhile, Brother Andrew had already recognized the next threat to the church. In 1980, I wrote in our Open Doors magazine that 10 years from now, the Islam would be a greater threat to the Church of Jesus Christ than communism ever was. And so the work of seeking the church in persecution grew, going to any country where the church was under threat. After 40 years, Brother Andrew turned over the leadership of Open Doors International to Johann. As the ministry passed its 50th anniversary, the four founders began to realize the need to plan for a transition in leadership. Between them, they had 152 years of experience leading the ministry. In a historic meeting, Johann and Celie met in Brother Andrew's office to look to the future. Our consultant, Oliver Nyumbu, from Carrot, he brought us together, the four of us, and we had a day together, praying, seeking the Lord. And the basic question was, what has motivated you all these years? What we were trying to accomplish in these transition meetings as the founders was to come up with a description of the DNA, the core, the guts of what it is to be Open Doors, so that in 2025, if somebody wanted to know, the Open Doors that Brother Andrew founded and handed over as he passed off the scene, what was that Open Doors? Then you can go to the core values
and you will find the real Open Doors. With contributions from Derek, discussions continued over the next 5 months. The result was a motion that was approved by the Open Doors International Board, establishing 7 core values which would never be easily changed. We are part of the body of Christ, a people-to-people people. We are persecuted church-driven. We are people of the Bible. We are people of prayer. We live and work by faith. We are devoted to Jesus Christ and His commission. We are motivated solely for the glory of God. To announce the core values, Brother Andrew, Johan, Derek, and Celie gathered at the UK offices of Open Doors to discuss what they had discovered. Where we are today is only because, well, in my simplicity, I almost said stupidity, I said yes. And after you say yes, it's out of control, I tell you that, because God takes control. Andrew never organized anything. Thank you. He just went, he just shared, he just spoke. He just spoke the Word of God into the church around the world. There was no persecuted church, there would not be no Open Doors. And we want to be the bridge. Open Doors would be the bridge between the persecuted church and the free church. Mm. Somebody even said, if I may intercept this, the question, who owns Open Doors? Mm. And the answer was, the persecuted church yes. owns Open Doors. One of the key values that we own is we're not fighting Islam. No. I sincerely love all Muslims. Why? Because Jesus loves them. Mm-hmm. And I really believe that's got to be the ethos of the organization. Yes. We can't get into this antagonistic stuff. Mm. That's the world. That's not Jesus' spirit. Celie, perhaps just to comment on the last one, we are motivated solely for the glory of God. We believe that all of the other core values of who we are wrapped up in the last one, which is we are motivated solely for the glory of God. Everything Open Doors is about, and everything every Christian should be about, is glorifying the Lord Jesus Christ. The Open Doors story began with one step in obedience to God's call. Brother Andrew reflects on the journey. My dislike of an organization was so big, I would never have made the first trip if I had known all this today. But God is gracious. He doesn't show you where you will be after 1,000 steps. God says, you take a step now, and God prepares you. Today, none of the founders is actively involved with Open Doors, but their passion for this ministry remains in the core values. Brother Andrew, no longer able to travel, prays every morning for 2 hours for the persecuted church. Johan Companion and Celie Yates continue to speak out for the persecuted church and provide counsel to ministry boards and leaders as requested. In 2011, Derek Stone finished his race here on earth. As our founding pastor, he leaves us with these challenging words. Bottom line, we were created to love God with all our heart, our mind, our soul, and our strength. And so our significance and our importance in life does not come from our success of ministry, but comes out of our intimacy with our Creator. When His smile of approval is upon us, all's well. But when His smile of approval is not upon us, we're in serious trouble. And so we deliberately remind ourselves we are doing this work, and we're involved in sacrifice, and we're involved in all sorts of things, not because it's a good idea, but because it's a God idea. Open Doors is part of the body of Christ. But what that really means, we haven't even dug it up yet. It's so deep, so wide, so big.
Out of that, of course, follows that we are people to people. People. When we started first our magazine, I insisted from the beginning the front page should always be a face of a person, but never this face. The second core value is we are persecuted church driven. And I think it's also a very important one to stay on track. Through the years, I've seen that many things have come our way, and we have to make the decision, what is Open Doors all about? And it's about the persecuted church. We are not a training institute. Does that mean that we do no training? Yes, we do training, but the core ministry, the core business, that's not the right word, is that we are persecuted church driven. We meet the needs of the persecuted church. We are people of the book, and and we sure are people of the book, because we've distributed so many and we've taken so many, because it's the Christian's most prized possession. If they've got nothing, if only they can have a Bible, they are happy. If there's one area where I'm still learning, is the whole life of prayer, because I think we constantly need to be challenged. And to say we are people of prayer sounds like we have it all under control. That's not what I mean. Prayer has been key in the ministry of Open Doors. The question was, would God allow this to happen? Because we couldn't make it happen on our own. It was very much a decision that this was what God wanted to do, and that God would protect the boat, the people on the boat, the delivery experience, and those people on the shore who were required to grab those boxes of Bibles. The core value about us being devoted to Jesus and the Great Commission. Jesus said, go and make disciples. And so wherever we go, whenever we go, however we go touching people with the love of the Lord Jesus. We don't go to convert people. We go to represent Jesus and to share his love. Now that I've come of age, more and more people ask, Andrew, what do you want written on your tombstone? I have options. One of them sounds very pious. He's not here, he's risen. Or another option is, he did what he couldn't. Or, like Oswald Chambers' gravestone, I visited that graveyard in Zaytun in Egypt. Oswald Chambers, a disciple of Jesus Christ. That gives glory to God, a disciple of Jesus Christ. Broder Andreas fikk kallet om å tjene de forfulgte, og nå er han hjemme hos Jesus. Men vi fortsetter i hans fotspor. Vil du ta budskapet om de forfulgte med inn i din menighet, din bibelgruppe eller din familie? Du finner ressurser som filmer, historie, bønneressurser og også opplegg for barn på vår hjemmeside opendoors.no. Takk for at du har fulgt oss i Åpne dører i kveld, og så ønsker vi deg en riktig god kveld videre og Guds velsignelse. Just finished working on the Insanity of God documentary and had written with several different writers, and then all of a sudden we turned on the news to see 21 Egyptians being beheaded, and it was so unbelievable. It was really hard to take in, and the kind of thing where you go, man, God, you're losing the war. Like, you're losing. You know, what do we do with this? Where are you in the midst of this? And a friend of mine named Jenny Lee Riddle, who's written many songs that Selah has recorded, she called me up because we'd written before about the persecuted church, and she said, we need to write a response for the church to what has happened.
And one of the main things that ISIS kept saying was, we are killing these men because they are people of the cross. And as you could see those men praying to God as they were dying, what an incredible testimony, what an incredible sacrifice. And so we wrote this song as a response that we are people of the cross and we will carry the cross of Christ. And to encourage believers that when they are in the moment, that they will stay strong, that they will stay true, and to make that proclamation so that we start to believe that and we start to live that way. And this song is called People of the Cross.